Hjertelig velkommen til Civita her i Akersgata 20. Nå skal vi ha tre timer med verdenshistorie. Mitt navn er Erik Løkke. Jeg er rådgiver i Civita, og jeg skal være møteleder. Hjertelig velkommen til professor Terje Tvedt. Takk, takk. Forfatter av boken Verdenshistorie med fortiden som speil. Det er jo rekordinteresse for dette møtet, og sist vi sjekket så hadde vi omkring 5500 som hadde meldt seg på nettsiden. Så det tror jeg er rekord i Civita. Vi har hatt en del møter opp gjennom årene. Vi skal dekke mange temaer og spørsmål i dag, men bare aller først litt om hvordan vi skal gjøre denne maratonsendingen. Vi skal innom de første sivilisasjonene, det osmanske riket og Ming-dynastiet i Kina, før vi kommer til den industrielle revolusjonen. Og ettersom den industrielle revolusjonen er ekstremt sentral i verdenshistorien, og så også i boken til Tvedt, så skal vi bruke en del tid på forklare og drøfte årsak og virkninger og måter den har blitt fortolket på, som er flere. Vi kommer også innom europeisk kolonialisme og USA, før vi avslutter med en diskusjon om klima og klimaendringer, hvordan vær og klima har utviklet seg, og ikke minst hvordan naturens prosesser har blitt forstått gjennom historien. Avslutningsvis så drøfter vi litt generelle spørsmål knyttet til historie og historisk utvikling, selv om vi også kommer innom slike diskusjoner underveis i de ulike sekvensene. Og for å bryte opp samtalen litt, det er jo tre timer vi skal holde på, så skal vi vise to korte klipp fra dokumentarfilmer som Terje Tvedt har vært med å lage, og som vi bruker som overganger til ulike deler. Vi legger også opp til publikum. Vi har som nevnt ekstremt stor interesse, så hvis dere har tanker, spørsmål eller sågar protester, så kan dere dele de på sosiale medier, enten i streamen under her på Facebook, eller på Twitter på hashtag Civitakveld. Så skal jeg plukke opp noen spørsmål mot slutten. Og vi beregner å være ferdige til klokken 22.00. Vi har ingen planer om å gå over det i hvert fall. Så len dere tilbake, ta noe godt i glasset, og nyt sendingen om de store linjene i historien. Vi kjører i gang, og først av alt, Terje, hvorfor en bok om verdenshistorie? Det er ikke et lite prosjekt du har begitt deg ut på. Nei, det kan du si, men spørsmålet er ganske lett å svare på, da, fordi det er jo nesten ikke skrevet verdenshistorie i Norge. Universitetsbiblioteket i Bergen fant ut at den siste monografien skrevet av en profesjonell historiker i Norge ble gitt ut i 1920, altså første bind. Og før det så ble det gitt ut tre stykker. Den første var Ludvig Holberg. Da regner jeg med Danmark-Norge, ikke sant? Som jo var professor i København i 1733. Så var det P.A. Munch, altså den norske nasjons far, som ga ut en bok i 1840. Og så var det en statsstipendiat i historie som het Åge Skavlan, som ga ut en bok i 1908, var det vel, som het Jordbaneprøvet verdenshistorie. Og så er det altså denne. Så, hvorfor tror du det har vært så få som har gitt ut før da? Det er litt overraskende egentlig. Ja, altså det er mange historikere som har skrevet om interessante bøker om Afrika, Latinamerika. Du har gitt ut bindsterke verk, ikke sant? Aschehoug og Gyldendal. Men monografier skrevet av historikere er en sjeldenhet. Og det kan jo ha sammenheng med at det ikke finnes rett og slett en historiografisk tradisjon for det i Norge. Og det er da noe som jeg håper å kanskje bidra til, jeg vet ikke. Mm. Fordi at jeg synes at verdenshistorie er viktig da, i en verden som vår, som blir såpass sammenlevd og så globalisert som den er. Mm. Norge har jo de siste årene blitt, ja, i likhet med resten av verden, veldig global. Du har jo skrevet om dette før i det internasjonale gjennombruddet. Så hvor viktig tenker du det at vi nesten alle i Norge er blitt så globaliserte som vi er, at det nå kommer en bok om verdenshistorie? Jeg mener jo at det er ganske viktig der, for at Norge er jo aktive så mange steder. Ikke sant? Man har jo et selvbilde, man har et politikk for å være verdensmester i bistand, humanitær stormakt. Norge kriger jo i Asia og Afrika, er aktiv i utenrikspolitikken i veldig mange land. I tillegg så er Norge i de siste 20 årene, og det er jo ganske enestående for så lite land, vært to ganger i ledelsen av verdensorganisasjonen, altså av FN. Så det er klart at landet rent sånn utenrikspolitisk sett, og landets, hvis man skal måle landets internasjonale ambisjoner, så er det veldig naturlig at det finnes verdenshistorier. Og i tillegg så kommer det faktum at Norges befolkning har blitt endret. Altså hver tiende nordmann, eller hver tiende person som bor i Norge, har jo nå røtter fra ikke-europeiske verden. Enten født der, eller har foreldre som bor der, som kommer derfra. Og det betyr at den norske befolkningens minnehistorie plutselig har blitt helt annerledes.
Det ikke lenger bare Smøla, men det Somalia, ikke sant? Det ikke lenger bare Porsanger, men det Punjab. Altså det en del av den norske befolkningens historiske minne plutselig blitt veldig utvidet. Og jeg mener jo at det stiller krav til historikerne, og det stiller også krav til at det blir gitt ut en bok om verdenshistorie. Og så det da når det altså i løpet av de siste 20 årene gitt ut 1000 bøker om krigen. Det flott. Men altså 100 år siden en bok om verdenshistorie. Og et naturlig spørsmål for meg når vi diskuterer verdenshistorie, og som historiker, så det jo sånn, det massevis av spørsmål man kunne stille. Så i spørsmål om hvilke spørsmål man skal stille og studere, hva tenker du relevant når du går i gang med verdenshistorie? Eller for å si det på sånn måte, hvilke spørsmål det mulig å få svar på, og hvilke spørsmål det ikke mulig å få svar på i verdenshistorien? Nei, det veldig, det akkurat de spørsmålene man må stille, ikke sant? Fordi det jo ikke noe vanskelig å lage en lang verdenshistorie, egentlig. Særlig ikke nå, hvor det finnes så mange bøker der ute, og man kan hente ned fra nettet den ene beskrivelsen etter den andre. Problemet jo å skrive en kort en, og som henger sammen, og som begrunnet. Og det det jeg har prøvd å gjøre, det altså å ta utgangspunkt helt bevisst, og veldig tydelig, endringsprosesser i samtiden, for jeg har den ideen da, som ikke jeg alene om så klart, altså at den fortiden og samtiden sameksisterer på veldig komplekse måter, og en av de måtene sameksisterer på at samtiden hele tiden fremtvinger nye spørsmål om fortiden krever, og avkrever nye svar, så å si. Det utgangspunktet her. Mm. Og jeg mener da at en av de, altså jeg har tatt utgangspunkt i tre viktige endringsprosesser. Den ene jo så klart endringsforholdet mellom Europa og Asia, eller Vesten og Asia. Mange sier jo at vi allerede lever i det asiatiske århundre. Det noe som kan diskuteres. Men i hvert fall uansett så får jeg det til at tidligere relasjoner mellom Asia og Vesten, og Asia og Europa, blir interessante på en ny måte. For at Asia var den dominerende veldig, veldig lenge, og Kina var teknologisk sett langt mer fremskreden enn største delen av Europa og Vesten. Men så hva skjedde i akkurat dette moderne gjennombruddet? Det ett. Altså, hvordan har dette maktforholdet utviklet seg? Hvordan har denne relasjonen utviklet seg over tid? Det mener jeg at samtiden har gjort mer relevant. Det et uttrykk som heter at fortiden ikke det han en gang var, som en sånn veldig god, catchy måte å si hvordan rett og slett historisk kunnskap endrer seg i lys av samtiden. Altså, hvor ofte endrer fortiden seg? Det noe, endrer seg vel hele veien? Endrer seg hele veien. Men jeg tror, ja nei, det må den gjøre. Men det vel sånn at på visse tidspunkter så endrer fortiden og samtiden seg mer dramatisk, i hvert fall. Om ikke mer dramatisk, så er det Så stiller den så åpenbart nye spørsmål til fortiden på nye måter. Og det med Asia, Europa og Asia og Vesten et sånt felt. Et annet felt som jeg åpenbart, som jeg også gjør et poeng av i boka, det så plutselig så har hele verden blitt opptatt av hva som skjer med klima. Altså, for første gang i verdenshistorien stiller vel folk over hele kloden så å si de samme spørsmålene, og med den samme engstelsen. Vil vannet, vil havene stige? Vil det bli mer tørke? Vil det bli mer flom? Og hva betyr det for hvordan man skal forstå historien? Men reflekterer ikke det også egentlig at verden, ikke bare Norge, men hele verden er blitt så mye mer global, altså denne globaliseringsprosessen, som vel kanskje, jeg vet ikke hvor unik i verdenshistorien den det som har skjedd de siste 20-30 årene? Nei, det kan du, altså jeg tror at akkurat dette ganske enestående. Mm. Det at du på så kort tid, så mange stilte helt nye og ganske fundamentale spørsmål til hele verdens historie egentlig, fordi at premisset her jo at verden på kanten av katastrofen. Og det klart at hvis verden på kanten av katastrofen, eller hvis endetiden nær, så betyr det at hva som brakt oss hit, blir jo interessant på en helt annen måte for alle enn det var for noen få 10 år siden. Så det mener jeg nytt. Og det tredje jeg opptatt av denne boka her, da, av sånne samtidige endringsprosesser som gjør at man må stille nye spørsmål til historien, det dette med kolonialismen og krav om avkolonialiseringen av universiteten og så videre og så videre. Altså det at kritikken av kolonialismen har blitt en kritikk av ikke bare vestlig imperialismen, men av det vestlige opplysningsprosjektet og av
den vestlige civilisasjons bidrag til menneskehetens historie, så å si. Og det stiller jo også helt nye spørsmål til historien. Altså man må undersøke på nytt, rett og slett. Men hvordan skiller det seg for eksempel fra den debatten på 50-, 60-, 70-tallet når den avkoloniseringsbølgen kom? Var det ikke mye diskusjon omkring disse tingene i dag? Jo, men jeg vil si på en litt annen måte, for at da var det knyttet mer til økonomiske og politiske særinteresser i Vesten, ikke sant? Altså, den radikale kritikken av imperialismen på 60- og 70-tallet var jo ikke en kritikk av den vestlige sivilisasjonen. Fordi at de som kritiserte den definerte seg jo trygt selv innenfor den vestlige sivilisasjonen. Altså den marxistiske tradisjonen er jo vestlig, så det holder. Så det var ikke Vesten som historisk produkt, så å si, som var til doms. Nei, det var kapitalisten eller bestemte økonomiske interesser i Vesten som på det tidspunktet ble kritisert, og enkelte land sånn som USA og sånn. Som nevnt så er dette en ganske kort bok, det er under 350 sider, og den er jo ganske lettlest også, så gjør at du leser den veldig raskt, men det må jo være ekstremt krevende å prioritere hva som skal med og hva som ikke skal med, selv med de premissene som du har lagt. Hvor vanskelig var det å prioritere? Nei, det er jo som du vet, du er jo selv historiker, det er det verste historiker holder på med, men det er jo det som er historie også. Altså, hva kan glemmes? Og hva kan ikke glemmes? Og hvordan skjære til og se sammenhenger og lange linjer i det stoffet du velger ut? Altså, nei, lett er det ikke. Men det er jo litt gøy, da. Ja, for jeg ble litt overrasket når jeg oppdaget at det stod veldig lite om Romerriket og antikkens heller, som er så sentral, i hvert fall det jeg lærte på historie, både på videregående og på universitetet i Bergen, og generelt er så ekstremt viktig. Hvorfor ikke så mye om antikken eller oldtidens Hellas? Nei, fordi at det ikke er så... Det er ikke relevant i min problemstilling. Ikke sant? Og jeg er helt bevisst nærmest. Jeg visste at denne kritikken kom til å komme akkurat på dette punktet. Men ved å utlate det, så ønsker jeg også på en måte understreke betydningen av valget når man skriver historie. Fordi at for meg så var det viktigere å legge mer vekt på det osmanske imperiet, Ming-dynastiet og de første sivilisasjonene enn Hellas og Rom. Jeg kunne da i stedet mye heller ha skrevet om Perserriket. Men det er det ingen som etterlyser. Eller Maya-riket. Hvorfor er det ingen som etterlyser det? Nei, for det ligger utenfor det vanlige. Ikke sant? Men hvis man ser dette fra Midtøstens perspektiv, eller minst fra Irans perspektiv, så er det jo klart at det er en stor mangel i boken. Og det kan man si. Men sånn kan man hele tiden si. Det er masse ting som er utelatt. Men som sagt, man kan ikke skrive historie ved å inkludere alt. Da er det ikke lenger historie, da er det leksikon. Ja, ikke sant. Og jeg tenker vi skal straks gå over og diskutere litt mer de første sivilisasjonene, men den siste ting som jeg tenker er viktig for hele dette prosjektet, det er jo hvilke forklaringsvariabler man legger vekt på. Det er jo mange måter å se historien på. Du kan jo se det på sosialt, økonomisk og også geografiske forhold som du også legger en del vekt på. Hvordan tenkte du på hvilke sånn forklaringsvariabler eller hvilke dimensjoner du skulle skrive verdenshistorie langs? Nei, altså, jeg er opptatt av at forestillingen om at det finnes, altså at man kan innta en slags nøytral posisjon, den er jo så klart umulig. Man kan ikke oppheve det faktum at man er hvit, kommer fra Europa, er så og så gammel, det er jo det kjønn og så videre. Det skaper perspektiv. Og man kan heller ikke unngå det faktum at man skriver historien samtiden. Altså og jeg prøver nettopp å gjøre et aktivt poeng ut av det. For at jeg stiller spørsmål som jeg mener er aktuelle i min samtid og i vår samtid. Så derfor så blir problemet hvordan unngå å bli overmannet av samtidens fordommer. Ikke sant? Det er det Søren Kierkegaard, som sitat som sikkert mange kjenner til, at den som gifter seg med tidsånden blir fort ektemann. Nei, enkemann. Og det er for meg, å bli enkemann, det er for så vidt trist nok, men det er enda verre å bli at alt det man holdt på med liksom bare noen år etterpå fremstår som en samling tidsbestemte fordommer. Og her prøver jeg da å forholde meg bevisst. Og det er ikke så mange måter man kan prøve å distansere seg fra samtiden på, men jeg prøver da å forholde meg bevisst til hva jeg oppfatter som tre dominerende
historieteori nærmest, eller i hvert fall tenkemåter. Og den ene da selvsagt eurosentrismen. Og da eurosentrismen ikke den forstand at man skal liksom kritisere Europa, eller kritisere vestlige verdier. Det en litt banal form for kritikk av eurosentrismen, synes jeg. Mm. Og heller ikke at man ser verden fra et europeisk perspektiv. Det ikke noe verre eller bedre enn å se det fra et afrikansk perspektiv, eller et asiatisk perspektiv, spør du meg. Mm. Nei, poenget å unngå den formen for eurosentrismen som gjør Europa og Vesten til så også historiens naturlige teater, altså til historiens naturlige målestokk, til der alle ønsker å komme, og til det alle ønsker å bli, altså at man gjør, altså det jeg prøver å distansere meg fra, det forestillingen om at Europas utvikling en slags historiens norm, som alle per definisjon skal måles mot. Mm. Og den form for eurosentrisme som gjør Europa og Vesten til både ansvarlig for alt som skjer, og ansvarlig for alt som ikke skjer. Mm. Samtidig så finnes det selvsagt mange primitive former for eurosentrisme, som du vet. Jeg mener, det ikke så lenge siden at en av verdens ledende brittiske historikere, Hugh Trevor Roper, sa at det var ingen historie i Afrika, egentlig, før den hvite mann kom. Og det så klart, med våre kunnskap, en uhyre påstand, ikke sant? På grunn av egyptiske sivilisasjonen, sivilisasjonen i dagens, eller det som i dag Sudan, ikke sant? Men i gamle Nubia. Sånn at du har den primitive formen for eurosentrisme, men det er mer den historieteoretiske eurosentrismen jeg har vært opptatt av, og prøver å distansere meg fra. Ga det mening? Ja, altså, det, sånn som jeg forstår det da, så går man glipp av viktige perspektiver for å forstå historisk utvikling. Hvis man ikke greier, om man ikke frigjør seg fra dette, så i hvert fall ta med de tingene som har skjedd rundt omkring. Ja, det blir på en måte borte. Og det også... Men det utrolig vanskelig å gjøre det. Jeg bare merker på meg selv hvor vant det er å se på nærmest alt skal være en sånn teleologisk utvikling til det europeiske Europa. Og jeg husker jo forelesningene på universitetet i Bergen altså den der, om at det var Europa som oppdaget de andre, og ikke motsatt igjen for Columbus og så videre. Og på sett og vis gjør det også mening med eurosentrismen da, som den dominerende. Vi kan jo komme inn på mer om det og så videre. Det er ikke helt unaturlig at det har vært sånn da. Overhovedet ikke. Det er ikke unaturlig. Men nettopp det at det ikke har vært unaturlig, gjør også denne tenkemåten enda mer mektig, for at den har en rasjonell bakgrunn på mange måter, ikke sant? Men problemet oppstår jo da når med, altså, du har jo mange også moderne varianter av det for så vidt, ikke sant? Når Fukuyama snakker om the end of history, så sier jo han at historien slutt, fordi at det helt klart at hele verden har nå skjønt at den eneste veien til fremgang, det å følge Getting to Denmark, den bruker alle skal bli som Danmark. Ja. Og det den neurosentrismen som jeg mener blir litt banal, og gjør det vanskeligere å forstå europeisk historie, som vi kommer tilbake til den industrielle revolusjonen. Altså man underspiller det undre som skjedde, for at man oppfatter det som naturlig, for at det var jo Europa. Og det blir også vanskeligere til innledning å forstå Ming-dynastien, eller osmanske imperiet, eller hva det skal være. Så det et nøkkel, det et nøkkel. Altså hvis man holder på med verdenshistorie eller global historie, så det et nøkkelspørsmål, etter min mening. Og, du starter jo med de første sivilisasjonene, og da snakker vi om ja, rundt 5000 år siden. Kan jeg, før vi begynner på den, ja, kan vi snakke om, det er to andre ting også, bare for å sette liksom premissen her. Ja. Fordi at det andre som jeg mener det viktig å ta opp, det også at jeg prøver å distansere forståelsen av historien fra den tenkemåten som så å si har fjernet naturen fra fortolkningsuniverset. Det en idé som oppstod så klart på 1800-tallet, det alle enige om. Kjølvannet av den industrielle revolusjonen, urbaniseringen og sånt. Akademikere satt i byene sine på kontorene sine, og naturen fanns ikke lenger. Den var beseiret. Man så de siste 100 årene fantastiske endringer, men naturen har vært den samme. Altså, naturen spiller ikke en rolle. Var det en litt sånn resultat av den vitenskapelige revolusjonen som kom i... Absolutt. Mange gode grunner til at det ble sånn. Men jeg mener da at det en veldig arrogant og reduksjonistisk holdning egentlig til å forstå samfunnsmessig utvikling. Fordi at jeg mener at det ikke noe grunn til å si at naturen ikke skal spille... Det dogme, egentlig. Det betyr ikke at naturen kan forklare alt, eller kanskje ikke kan forklare så mye i det hele tatt. Men
å si at man bare skal være opptatt av sosiale variabler og ting som kan forklares ved hjelp av andre sosiale variabler, det mener jeg en unødvendig innsnevring av samfunnsvitenskapen, ikke minst historien dersom man er opptatt av de lange linjene. Mm. Så det det andre jeg prøver på å gjøre. Og det tredje da, som jeg mener spesielt viktig kanskje i en norsk sammenheng, det dette med universalisme. Mm. Altså jeg prøver å ta som utgangspunkt at man må skille mellom ideen om at alle mennesker har lik verdi og ideen om at alle mennesker deler de samme verdiene. Mm. Altså, den norske måten å tenke omkring menneskerettigheter på etter min mening på et vis eurosentrisk. Mm. Fordi at det jeg prøver å gjøre et poeng av, og det alle enige egentlig, at menneskerettighetens historiske bakgrunn europeisk. Mm. Den oppstod på et bestemt tidspunkt i Europa. Mm. Det opplysningstid. Opplysningstid. Mm. Og kanskje også tidligere røtter, men i hvert fall den slo igjennom på 1700-1800-tallet. Mm. Vant ikke da fram. Vant fram på et senere tidspunkt. Men i hvert fall, alle enige om at den har en europeisk bakgrunn. Noen mener at den også finnes i islam og hinduismen og så videre og så videre, men det mener jeg da at da sammenblander man forestillingen om rettferdighet, hva som et godt liv, hvordan samfunnet skal organiseres best mulig, med den helt spesifikke ideen om at alle mennesker har like rettigheter overfor en stat. Men dette betyr ikke at ideen om menneskerettigheter noe som begrenses til Europa. Man kan jo nettopp kjempe som remmer og tøy kan holde, man har sagt, for å universalisere disse europeiske verdiene. Mm. Jeg mener jo at man vil lykkes bedre i det øyeblikket man erkjenner at disse verdiene ikke universelle i en historisk forstand. Mm. Fordi at da vil man forstå motstanden og rasjonaliteten i motstanden, at den har en kulturell bakgrunn, mm. at det går an å mene at det andre verdier viktigere og faktisk mene det. Mm. Sånn at mens men er ikke dette noe som at folk blander deskriptive og normative spørsmål som den på en helt banal måte? På en måte, på en helt banal måte. Mm. Men i og med at det blitt politikk, mm. så det, har jeg opplevd dette gang på gang, for at jeg har opplevd det i lang tid, mm. at folk vil ikke se den distinksjonen. Mens jeg mener at skal man forstå historisk utvikling, så kan man ikke leve i den forestillingen om at dette universelle verdier. For da vil man ikke forstå hinduismen. Man vil ikke forstå islam. Man vil ikke forstå Ming-dynastiet. Man vil ikke forstå noen ting. Dersom man mener og tror at dette universelle verdier i en historisk sammenheng. Så det har jeg altså prøvd å distansere meg fra i utgangspunktet. For å være helt tydelig. Det er som ikke svarer på spørsmålet om det bør være eller ikke. Overhovedet ikke. Det er bare om det er. Og man kan trekke hvilken som helst konklusjon. Mm. Men det derfor jeg sier at for å distansere seg fra samtidens fordommer, så på noen områder så prøver jeg for å ta en diskusjon av dette innledningsvis. Mm. Og jeg oppfatter det som alle disse tre områdene som helt bestemmende for hvordan jeg har tenkt om verdenshistorie, og jeg tror det viktig uansett hva man holder på med her i verden, han har sagt, å tenke omkring de tre spørsmålene. Mm. Kjempebra. De første sivilisasjonene som jo oppstod for omkring 5000 år siden, du får korrigere meg hvis jeg tar noe feil her, men menneskets historie, man ikke helt sikker på hvor lang den fra neandertaler og hvor du hadde gått videre til homo sapiens, men mellom 2 og 3 millioner år snakker vi om. Så hvorfor startet på 5000 år siden? Var det ingenting interessant som skjedde for det? Nei, det kan du si. Nei, det var det så klart, men jeg ikke interessert i det i denne boka. Mm. Mange har vært interessert i det, og det går sikkert an å skrive interessante historier om det. Men i denne boka ikke jeg interessert i det, og jeg kutta ut hele den delen av historien. Fordi at jeg da mer opptatt av statens oppkomst, organisert religions oppkomst, menneskets organiserte forsøk på å endre naturen, språk, og så videre. Altså ting som, og ikke minst da, skriftkulturer som gjør det lettere å forstå hva folk egentlig tenkte og holdt på med. Så det et valg jeg har gjort. Det betyr selvsagt ikke at dette bør være en norm for all verdens historie, men igjen, som vi startet med, det ikke mulig å skrive om alt. Da må jeg nesten fortelle en historie om Alexander Bugge, som da skrev denne verdenshistorien 1920. Han skrev den 9 bind. Og i forordet til det første bindet så skrev han at jeg angrer. Jeg skulle jo aldri ha begynt med dette her. Jeg har brukt 14 år av mitt liv. Og det skjønner jeg jo. Men så sa han at skulle jeg skrevet en virkelig ordentlig verdenshistorie,
så ville det tatt 140 år. Og han hadde da problemer med å skjære til problemstillingen. Mm. Og grunnen til det, tror jeg, det var at han hadde en idé om historien som veldig mange på det tidspunktet delte, nemlig at alle land delte felles utviklingstrekk, og at verden så å si var en slags sti, en slags vei hen mot den samme utviklingsmålen. Sånn teleologisk. Teleologisk. Og derfor var det naturlig at jeg må ha med alt. Mm. Skal jeg dekke alt? Men der er ikke jeg nå. Og da, det er enklere og vanskeligere på en måte. Mm. Men det er klart at det har vært mulig å skrive det med dagens tilgang på alt mulig rart, så kunne jeg skrevet dette på veldig kort tid. Mm. Det er bare hent og... Men jeg vil ikke ha skjønt det. Mm. Så derfor så gidder jeg heller ikke. Det er ikke noe gøy å skrive på noe som ikke har tenkt noe på. Mm. Begrepet sivilisasjon her er jo sånn at når vi snakker om de første sivilisasjonene, så betyr det at det har ikke vært noen sivilisasjoner før, slik du forstår begrepet. Hva snakker vi om her? Ja, nei, altså jeg... Nå er jo... Det sivilisasjon definert på, altså det er franske sosiologer som har funnet ut at det defineres på 20 måter, ikke sant? Og jeg har jo et poeng i boka, hva som stod i norske bokmålsboka, inntil disse forelagene jeg hadde på en nasjonalbibliotek, nemlig at sivilisasjon, det er liksom noe som er knyttet opp til den hvite manns kultur, i motsetning til afrikanere og andre. Og sivilisasjon spres i Afrika ved hjelp av misjonærene og så videre. Ekstremt eurosentrisk. Og normativt. Mens jeg da tror at jeg prøver da å lage en definisjon som er ikke normativ. Og som legger vekt på at det nye var arbeidsdeling. Mm. Altså at du fikk en stat. Du fikk statsadministrasjon. Folk som drev med jordbruk, håndverkere, presteskap, kunstnere gjerne, folk som kunne skriftspråket. Altså at arbeidsdelingen er sivilisasjonstegn. Mm. Og det er veldig viktig. Og også da selvsagt begynte det å legge grunnlag da for mer organisert endring av naturen, og dermed også endring av seg selv og samfunnet. Mm. Men det er altså først og fremst arbeidsdeling. Mm. Og vi kan ikke gå gjennom alle de. Du skriver jo om tre forskjellige av de første. Kan du bare kort redegjøre for hvem, hvor og hvem du snakker om her? Ja, nei, det er jo... Ja, jeg nevner tre spesielt. Jeg nevner den fjerde senere i boka. Så det er Sumer, sivilisasjon som var den første. I dagens Iran. Det er mange som bruker Mesopotamia om det... Det er senere navn. Nettopp. Altså det var grekernes navn som jo sier alt. Men er det det samme? Nei. Mm. Sumer oppstod tidligere. Men Mesopotamia er et gresk begrep på landet mellom elvene. Nettopp. Og det sier jo alt om hva Sumer-sivilisasjon var. Det var nemlig sivilisasjon mellom de to elvene, Eufrat og Tigris, nettopp, i dagens Irak. Det var den ene, og den andre var indisk sivilisasjon, altså i dagens Pakistan og deler av Afghanistan og India, langs elven Indus, så klart. Og den tredje var da Egypt langs Nilen, og den fjerde var den kinesiske sivilisasjonen langs, som oppstod da ja, langs den gule flod, først og fremst. Og er det tilfeldig at de oppstod akkurat der de oppstod? Nei, altså, fellestrekket er helt åpenbart. Dette er elve sivilisasjoner, det vil si... Jeg kaller det, et mer presist begrep er elveslette sivilisasjoner. For at dette er sivilisasjoner som har en økonomi som er basert på irrigasjon. Naturlig irrigasjon, men også kunstig irrigasjon. Altså tørre områder, svære sletter, så kommer det en elv som i jevne mellomrom fører med seg masse flomvann, som da vanner disse markedene, som gjør at produktiviteten i dette jordbruket var langt, langt høyere så klart enn jordbruket på tidsvarende tidspunkt, noe annet sted på kloden. For at det var varmt der, sola skinte og så videre og så videre. Mm. Sånn at fellestrekket var elvesivilisasjoner, så det var overhovedet ikke tilfeldig at det oppstod der det oppstod. Men det er jo massevis av elver rundt omkring i verden. Det er elver i Norge, det er elver overalt. Hvorfor har det vært og ikke andre plasser? Nei, du vet, Gudbrandsdalen og... Det blir ikke det samme, vet du. Det er ikke det samme flood plains, ikke sant? Det er ikke den samme temperaturen. Husk på å summere Egypt, som vi kan snakke om. Mm. Skinner sola nesten alltid. Mm. Sånn 18 millimeter nedbør per år i Kairo. I sørlig Egypt kan det gå 3 år mellom hver gang det regner. Mm. Så sola er alltid der. Det er nesten alltid varmt. Det er helt flatt. Veldig enkelt å pløye. Veldig enkelt å så. Det eneste usikkerhetsmomentet er vann som kan få plantene til å vokse. Sånn at
det var I de områdene, eller langs de elvene som hadde sånne floodplains I varme områder. Det var der det skjedde, ikke sant? Mm. Hvorfor ikke Amazonas? Amazonas helt annen type landskap. Ikke noen floodplains. En helt, altså en gigantisk elv som på, ikke på noen måte hadde forutsetning for å skape den type jordbruk, ikke sant? Den renner jo gjennom urskog. Så jordsmonnet helt annerledes. Elvens måte å renne på helt annerledes. Altså forutsetningene var totalt, altså vi kan gå inn I detalj på dette, for at Nei, det bare litt jeg har vært langs det, jeg var, for et par år siden så var jeg også I Amazonas. Så dette har jeg studert litt, litt på nær 12 I hvert fall, sånn at forskjellene Altså det som natt og dag, egentlig. Men det jo ekstremt relevant I de tingene du nevner nå, for å forstå hvorfor det skjedde der og ikke der. Ja. For å huske på dette, det 5000 år siden. Mm. Egypt, som vi skulle snakke om, den ble befolket av hva som I dag vil kalles klimaflyktninger fra Sahara. Og kanskje også litt fra Jordan. Altså Sahara var jo en grønn oase, ikke sant? Mm. Og så etter istida, så endret dette seg, siste istiden, så begynte de å vandre... Østover og kom da til Nilen, som da var en helårselv, som hadde blitt en helårselv. Det har ikke alltid vært det, men det ble en helårselv etter at hvite Nilen møtte blå Nilen. Det en lang historie som geologisk, som ikke kan gå inn på her. Men I hvert fall, plutselig så kom det da til et sted hvor de kunne dyrke uhyre enkelt. Og her og da, det må jeg få nesten med lese. Greske historikernes far, eller han som historiefagets far, En greker, Herodot, han sa, da han snakket om egypterne, at, et øyeblikk her. Jo, han synes at, han mente at alle burde misunne med egypterne, for at ingen hadde det så enkelt som dem. Og da samlet han, det også med grekene, ikke sant? Og han sa da at, de behøvde ikke anstrenge seg, sitat, for øyeblikket høster de markens grøde med mindre slit, enn både alle andre mennesker og de øvrige egyptere. For de har ikke noe strev med å lage plogfører I jorden, eller med å hakke, eller med noe annet som folk flest sliter med for å kunne så. Og når elven av seg selv har kommet og vannet markedene, og så har trukket seg tilbake, ja, da sår en vær på sitt jordstykke, og driver så sine svin dit. Og når kornen blitt trampet ned I jorden av grisene, avventer man rolig tiden for innhøsting, la svinene treske kornet, og bringer det så I hus. Altså, egypterne, de kunne da sitte og slappe av store deler av året. De visste at om høsten så kom Nilen full av vann og mer slam, vannet åkrene, og I det øyeblikket vannet tok seg tilbake, passet de på å så. Og så visste de at sola var der. De visste at varmen var der. Så var det bare å vente på at de kunne høste inn. Og så høstet de inn, og etter at de hadde gjort det, så var det å vente neste. Og sånn gikk noen dager. År etter år, generasjon etter generasjon. Sånn at det var et system som var veldig enkelt, egentlig, å utvikle. Mm. Og det også en av årsakene da, til at man diskutert opp og ned av stolpe hvorvidt dette var en utvikling som forutsatte en sterk stat, eller ikke. Mm. Hvor avansert var oldtidens Egypt? På mange måter veldig avansert, ikke sant? Nå vet vi det på grunn av at man klarte å tolke hieroglyfen etter hvert. Og de hadde jo et ganske sofistikert religiøst system. De hadde et svært administrativt system etter hvert. Fordi at... og de hadde et veldig effektivt skattesystem. Jo, som jo var basert igjen på en forbausende regelmessighet ved denne elven. Fordi at, som sagt, den kom nesten på samme dag hvert år. Helt uforståelig for gutterne, så klart. For det regnet jo ikke. Men den kom. Og så kunne de da måle... hvor høyt Nilflommen kom på nilometerne, eller på målestaver, det var litt forskjellige teknologier de brukte. Og på grunnlag av det målemerket, så kunne faraoen fastsette skatteinnkrevinger for neste år. Mm. Fordi at den eneste usikkerhetsfaktoren, den eneste varierende faktoren av betydning, var mengden vann I Nilen. Mm. Så det betyr at det var en sofistikert stat, også fordi at etter hvert så utviklet de former for astronomi, for å kunne utvikle et system for kalender, ikke sant? Altså som minder litt om vår kalender.
Alt sammen for å kunne forutse og planlegge i forhold til bruken av det som jo selvsagt var samfunnets livsåre. Så produktiviteten i jordbruket vil jo mange si at var like god som, altså i enkelte områder like god som produktiviteten i det mest produktive jordbruket i verden i dag. Altså når det gjaldt visse vekster da. Fordi at du fikk naturlig gjødsling og vanning samtidig. Fordi at gjødselen var jo fjellene som ble fraktet ned med vann, ikke sant? Altså oppløst da. Som slam, ikke sant? Som alle vet som har gått på skolen. Så det var altså et veldig sånn regelmessig, forutsigbart, men behagelig. Altså selv om det selvsagt var flomkatastrofer og tørkekatastrofer i Egypt, og befolkningen ble jo aldri noe særlig mer enn 4 millioner, så kom det en katastrofe, og så ble den redusert, og det var det Josef, drømmetyderen, holdt på med, ikke sant? Og hjalp faren med å finne ut hva som kom til å skje. 7 mager og 7 feite, og, ja. Eller omvendt var det vel. Ja. 7 feite, så du må ja. Spare. Og, sånn, at, ja. Sånn at det var ikke... Alt var ikke fryd og gammel, for å si det sånn. Nei. Men altså, i forhold til de andre områdene så var det ekstremt forutsigbart og regelmessig. Og hva vet vi om det sosiale systemet i Egypt? Hvem var det som ble fara, og hvordan var standsamfunnet, for å bruke det uttrykket? Og var det mulig å stige i gradene, for å si det sånn? Ja, altså, det kommer litt an på hva du snakker om, han har sagt. Men altså, det var en ting som har blitt mye diskutert, og som egyptiske arkeologer så er det i dag da opp og ned mot, det er forestillingen at det var mange slaver i Egypt. Altså, disse Hollywood-filmene, ikke sant, om slavene som bygde pyramiden. Det mener de ikke gjelder. Og grunnen til at de mener det ikke gjelder, det er blant annet det faktum at det var ikke nødvendig, fordi at deler av året så hadde de rett og slett ikke noe særlig mer noe å gjøre. Altså man kunne være bonde og ta del i disse religiøse ritualene og hjelpe så å si faraen som jo ble oppfattet som en gud samtidig. Mer eller mindre, om ikke bare frivillig basis alltid, det er klart det var et element av tvang også, for all del. Men de mener da at slaveri var mye mindre utbredt enn det som har vært vanlig å hevde da. Det er liksom en moderne, det er i hvert fall den forklaringen som jeg har forstått er mest utbredt nå. Ja, for det er jo veldig sentralt, både fra Gamle Testamentet, Exodus, altså utvandringen av Egypt, og altså jødene som var slaver der, og så videre. Det er den type myter som har dannet våre påstillinger om det. Ja, i hvert fall så er det, altså jeg har jo ikke studert dette selv, jeg kan bare vise til det jeg har lest, og det som nå virker som om er en slags konsensus. Og det er i hvert fall at den teorien er nå under sterkt press, eller kritikk. Hva skjedde med de første sivilisasjonene, da særlig i Egypt? Hvorfor levde de ikke lenger? Eller hva skjedde med de? Nei, altså, du kan si at Egypt var et av de samfunn som overlevde. Egypt, vil jo de fleste si, eller vil mange si, er det landet med kanskje den eldste og mest sammenhengende statstradisjonen i verden. Selv lenger enn Kina. I og med at det oppstod tidligere. Mens Sumer... Sivilisasjonen, vil man vel si, forsvant i den forstand. Altså ikke absolutt, fordi at skriftspråket ble overtatt av de som kom senere, eller språket ble overtatt av de som kom senere. Alt ble liksom ikke borte. Men Sumer-sivilisasjonen forsvant, og noen mener jo at det kom enten på grunn av at det ble angrepet, kulturelt forfall, som er en vanlig teori, men flere og flere vil hevde at det har noe med klima å gjøre. Altså at disse forestillingene om den store flommen var forestillinger som ikke bare var mytiske, men var basert på faktiske hendelser. Kan vi kanskje komme tilbake til senere, for det er veldig interessant. Og det samme vil jo mange si at tilfelle med indusivilisasjon, selv om problemet der er jo at man ikke har noe skriftlig... Altså, det var også en skriftkultur, men man har ikke enda klart å tyde skriften. Så derfor vet man heller ikke så mye om den sivilisasjonen i forhold til hva man vet om Sumer og Egypt. Bortsett fra at det var en veldig svær utstrykning. At den kanskje ikke hadde en stat, merkelig nok. Altså at den var flat i struktur i forhold til både Sumer og Egypt. Men mange vil også da hevde at den forsvant i den forstand at de viktigste områdene i den ble borte. Altså ble ubetydningsløse som byene Harappa, Mohenjo-Daro, som jo er andre navn på Indus-sivilisasjon. Mohenjo-Daro, Harappa-sivilisasjon. Og da mange mener da at det hadde noe med at
enten at det ble flom, eller kanskje enda viktigere at elvene, og det kommer vi tilbake til når det gjelder den industrielle revolusjonen, rett og slett flyttet på seg. Og når elvene flyttet på seg, så var det ikke lenger noe grunnlag for disse første byene. Mm. Og det var en av grunnene, hvis jeg kan fortelle, hvis jeg har tid til det. Ja, jo mer tid vi bruker nå, jo mindre ja, da, okay, industrielle revolusjon. Ja, da hopper vi over det. Jeg tenker sånn tre timer går veldig fort ja, går i hyggelig lag. Så jeg tenker å bevege meg litt videre til Asia, kapittelet om Asia. Vi var jo inne på at du ikke bruker særlig plass for seg, veldig lite plass på antikke Hellas og Romerike. Men du beveger deg veldig raskt til det osmanske riket og Kina. Hvorfor retter det osmanske riket og Kina og starte der? Hvorfor de sentrale? Nei, flere grunner. Den ene er jo at hvis man er opptatt av det moderne gjennombruddet og den industrielle revolusjonen, så er det veldig viktig og interessant, etter min mening, å studere hva som var situasjonen i de samfunnene som på 1500-tallet, eller ved 1500 omtrent, var noen av verdens mest sofistikerte samfunn. Og Ming-dynastiet var åpenbart et av verdens mest sofistikerte samfunn på det tidspunktet, om ikke det mest sofistikerte. Mm. Og det hadde selvsagt også vært en lang, lang historie med en kinesisk sivilisasjon som alle er enige om har frambrakt veldig, veldig mange av menneskehetens store innovasjoner. Så Ming-dynastiet er interessant både for i seg selv, men også som en opptakt til å forstå den industrielle revolusjonen og den moderne gjennombruddet. For hvorfor lyktes ikke dem? Og det osmanske imperiet, selvsagt også det samme, det var et gigantisk imperie, et av verdens største. Det varte jo i 700 år, kanskje. Litt avhengig av hvordan du regner, men i hvert fall 600-700 år. Og har hatt veldig stor betydning for Europa, og har veldig stor betydning for Midtøsten i dag, og for Afrika, og så videre, og så videre. Og det som da igjen er felles for begge to, det er jo at det er også et eksempel hvordan fortiden blir gjort til samtiden, på en måte. På hvilken måte, da? Ja, president Xi Jinping i Kina har jo nå, så å si, rehabilitert Ming-dynastiet og konfusianismen som en del av den nye kinesiske statsbyggingsideologien, kan du si. Altså, mens Mao Zedong brukte den kulturrevolusjonen til å knuse til mot konfusianismen, ikke sant? Det var det verste, det mest reaktet han kunne tenke seg. Så holder jo nå si tale på 2565-årsdagen til Confucius, og sier at nå er det kinesiske kommunistpartiet som er arvtakere av denne tradisjonen. Og Mao sa jo til sin nevø visstnok at hvis kinesiske kommunistpartiet kommer trekkende med Confucius, så er det ikke lenger noe kommunistparti. Nei, det er jo mye sant. Det er jo mye. Jeg vet ikke hvor mye kommunisme der er igjen i Kina, i hvert fall ikke som økonomisk system. Jeg vet ikke om du helst skal kalle det kapitalisme heller, men det kan vi komme litt tilbake til. Men hvis du skal si noe om hvordan Ming-dynastiet oppstod og fikk den dominansen du fikk, hva vil du trekke frem da? Nei, altså, det dynastiet som eksister... Altså, Kina har jo en lang dynastisk historie, ikke sant? Men det var jo da et... mongolsk dynasti som hadde makten, men som da kollapset av forskjellige grunner, dels klima, dels indre motsetninger, opprør og så videre og så videre. Sånn at da Ming-dynastiet tok makten i 1368, eller det ble jo senere kalt Ming-dynasti, for øvrig et navn som betyr det strålende dynasti. Sånn at selvbevisstheten var det ikke noe mangel på, ikke sant? Men det var grunn til det. For at husk på, det var de som bygde, dette er jo mange kjenner til dette, men altså, den forbudte by i Kina, nei, Beijing, 1000 bygninger, 8000 rom, holdt på 20 år. De bygde den kinesiske mur, 8000 kilometer lang, var det ikke det? Jo. Altså fra Paris til Moskva, pluss 50 mil til, eller 13 ganger Oslo-Bergen, blir det? Ja, vi er jo stolte av Rallarveggen og jernbanen her i Norge. Nettopp. Og dette var da. Dette var Ming-dynastiet. Det er ikke sant, det er lenge siden. Og mest imponerende av alt, som vi kommer tilbake til, det var at de bygde Keiserkanalen. Altså en kunstig vannvei fra Shangyang, eller Yangtze, som vi sier i Norge, eller som vi har sagt i Norge, opp til Beijing, 1800 kilometer. Altså like langt som fra Roma til København. Hvor lang er Suezkanalen? Nei, det er jo ikke noe forhold. Det gikk langt fra Bodø til Trondheim. Nei, Bodø til
Bodø til Fredrikstad. Og bare tenkte jeg, finne vanntiden. Og det var det, hvor mange var det? 20, altså det var 20.000 båter per, som brutte den kanalen hvert år. Altså, et fenomenalt byggeverk måtte opp, ikke sant, i høyden, tvers gjennom Guleplod. Altså, og dette bygde dem. Så det kinesiske Ming-dynastiet var altså verdensledende teknologisk. I tillegg så hadde det jo også da dette kjente utdanningssystemet, ikke sant? Altså, hvordan det bygde opp en klasse. Mm. Hvordan var det sosiale systemet i Kina under Ming? Det var, religion var mindre viktig der enn mange andre plasser. Det har alltid vært mindre viktig i Kina. Hvorfor det? Vet ikke. Nei, jeg vet ikke. Altså, jeg har ikke studert det, og, men er det viktig at det var mindre viktig enn andre plasser for noen som helst i forklaringen av Kristoffer? Ja, det vil jeg tro. Ja. Fordi at nå var det jo sånn at det var keiseren og hvert enkelt dynasti som ble gitt så å si himmelens mandat, ble kalt himmelens sønn. Så det var ikke noe mellomledd mellom naturen og keiseren. Mm. Det gjorde keiseren sterk, men det gjorde også keiserdømmet svakt. Og det bidro jo til at du hadde stadig bondeopprør opp igjennom kinesisk historie som hadde sammenheng med at man mente at himmelens mandat var tatt fra keiseren på grunn av at det ble flom eller tørket eller noe. Mm. Og da ble det rett til opprør. Hvordan skyldte dette seg fra enevelde og kong av Guds nåde og lignende i Europa? Ja, det var altså en helt annen verden egentlig, sånn som jeg leser det da. Ja. Man har en helt annen bakgrunn. Men det minner litt om det samme da, når man snakker om man er utpekt av Gud eller av himmelen, eller? Nei, ikke utpekt av Gud. Nei, altså man blir gitt himmelens mandat i kraft av å være keiser, egentlig. Og du hadde da en, ikke sant, i Kina så har du da en, du har ikke en skapelsesmytologi på samme måte som innenfor kristendommen og jødedommen og sånn, ikke sant? Det var forskjellige skapelsesmytologi, en av de mest berømte, som da også Ming-dynasti og senere kinesisk kommunistparti er knyttet an til. Det er jo ideen om denne mytiske keiseren Yu, som skapte Kina ved å drenere elvene. Det var et menneske som skapte verden. Man hadde ikke den samme forestillingen som i ørkenreligionen, i kristendommen, islam og jødedommen, sånn at Gud satt og kontrollerte vann i et reservoir i himmelen og åpnet opp når det ville, og lot det regne på dem han ville, og straffet med from dem han ville. Den forestillingen fantes ikke. Nettopp. Og det kan ha sammenheng med at i Kina så, dette er min tese, ja, kun min tese, det er at det har sammenheng med at fra starten av så ble kontroll over naturen oppfattet som menneskets oppgave, rett og slett. Og var det også noe som gjorde at de lå veldig langt fremme da, med ja, i forhold til andre? Og en annen påstand som man, i hvert fall jeg har hørt ofte i offentligheten, når man snakker om Kina historisk, er at de alltid har sett mer innover, mens andre land har vært mer ofte. Det er mye vi skal komme tilbake til, men sånn med imperiebildning og så videre. Hvor mye er det i den påstanden? Jo, det at de bygde denne kinesiske muren for å holde finnene ute, at de er veldig opptatt av å se innover heller enn utover. Ja, men altså, jeg er jo litt skeptisk til den teori. Altså, på en måte så er det vel sant, ikke sant? For Kina er stort. Jeg mener, husk på rundt 1500, så hadde de kanskje opp til 100 millioner mennesker. Eller, man vet ikke akkurat, men et eller annet sted var det 800 kanskje. Hvor mange var det i England på det samme tidspunkt? 2 millioner. Så mange folk. Stort land. Enorme ressurser. Jordbruksmessig sett. Ming-dynastiet tredoblet arealet under irrigasjon. Det samlede arealet var 10 ganger, tror jeg. Samlet arealet under irrigasjon er 10 ganger Norges samlede jordbruksareal. Altså sånn at vi snakker om svære greier, sånn at de hadde på mange måter mer enn nok med seg selv og områdene rundt, ikke sant? De la vel mer formelt under seg, altså ikke Ming-dynasti, men Qing-dynasti som kom etterpå, Tibet og Xinjiang og Xinjiang og sånn, Nei, vi kan komme tilbake til det med innadventhet. Jeg mener jo at i stedet for å beskrive det som en slags kulturell innadventhet, så var det en rasjonell økonomisk politikk, sånn som jeg ser det. Men det kan vi komme tilbake til. Bare en siste ting om Kina, før vi går litt mer på ottomanske riket. Hvorfor sakta de akterut rundt 1500? Hva var det som skjedde? Saknet de akterut da?
min påstand eller mitt spørsmål? Jeg tror det Hvordan vil du formulere det? Jeg tror det feil på to måter. Nei, for det første så ligger i formuleringen så ligger det vel implicit en slags forestilling om at man på vei et eller annet sted, alle sammen, og det noen som foran andre. Mm. Altså, ja, altså en relativ forstand i forhold til Europa. Ja, de kan si at de sakket akterut relativt sett i forhold til Europa, dersom man presiserer mer hva man mener med. Mm. Teknologisk? Ikke teknologisk. Ja. Okay. Men man utviklet seg ikke så raskt, kan man like gjerne si, som det man gjorde i Europa. Fordi at etter hvert så har denne gamle forestillingen om at Kina var et stillestående samfunn uten forandringspotensial, den teorien forkastet. Det var veldig vanlig da Weber skrev og da Karl Marx skrev på 1800-tallet og sånt. Men nyere forskning, tror jeg, har stort sett avvist den teorien. Det skjedde endringer, og på mange områder, innenfor jordbruket, innenfor vannkontroll, innenfor statsadministrasjon, men det skjedde ikke like fort, og like dramatisk, og like revolusjonært som Europa som vi skal komme tilbake til. Hvis vi da går, før vi kommer til Europa, bare ta litt om det ottomanske riket, som du også bruker en del plass på. Hva var det som gjorde at dette vokste frem og ble dominerende? Ja, igjen, det en lang historie. Ja, den korte versjonen. Nei, altså, det går an å, for det første så må vi se det som en slags forlengelse av den islamske ekspansjonen som hadde pågått helt siden Mohammed etablerte islamsk religion på 600-tallet. For at det startet jo i en liten enklave i den sørlige delen av Arabia, ikke sant? Og utvidde seg ganske raskt utover store deler av Midtøsten og underla seg i Egypt i 642, ikke sant? Det var et tidligere kristent land. Og man vant jo og slo også etter hvert korsfarer, kristne, vestlige korsfarer. Korsfarerne, ikke sant? Og utvidet hele det muslimske området ganske radikalt før det osmanske imperiet. Men det hadde det vært arabisk dominert, ikke sant? Mens det som skjedde med osmanske imperiet, det var jo at plutselig så ble det en tyrkisk stamme, tedjukkene, som ble dominerende innenfor den islamske verden. Og det en av årsakene til at motsetningen mellom tyrker og arabere fortsatt finnes, så klart. Fordi at de gamle kalifatene og sentrene i Damaskus og Bagdad og Kairo da ikke lenger ble like viktige som før. Så på den ene siden så mener jeg at det hensiktsmessig å oppfatte det som, altså som en del av den islamske ekspansjonen, som jo var ekstremt vellykket og ekstremt rask. Så kom da det osmanske imperiet på 1200-tallet. Osman har blitt kjent og ga han dette imperiet navn i ettertid antageligvis, men da har det også da oppstått forestilling om at han hadde en drøm om at han skulle danne et rike hvor grenene skulle nå opp i himmelen og hvor røttene skulle bli gjennomløpt av Nilen, Eufrat og Tigris og Donau. Og det skjedde jo. Så når den drømmen var sanndrømt. Men den drømmen er antageligvis fortalt etter. Jeg vet ikke. Men poenget er i hvert fall at så stort ble det. Altså det osmanske imperiet ble jo en del, altså det overtok hele det gamle arabiske islamske kjerneområdet fra det som i dag er Saudi-Arabia, helt opp til Tyrkia, og det som i dag er Tyrkia, deler av Balkan, hele Nord-Afrika, omgjorde Svartehav til delvis et osmansk innlandshav, okkuperte jo Sudan via Egypt som proxy i 1821. Så det ble en verdensmakt. Hvor viktig var det osmanske riket for den europeiske selvforståelsen? Mange vil si helt avgjørende. Avgjørende. Altså, man hadde jo altså, kampen mellom Byzans og islam hadde spilt en viktig rolle tidligere også. Fordi at Byzans, som jo da var det, østromerske, altså en slags arnested for kristendommen, ikke sant, med kirkemøte, Nikea og alt det der, ikke sant? Alt sammen får ikke det som i dag er Tyrkia. Og Konstantinopel ble erobret av Mehmed den annen i 1453, ikke sant? Som jo var den store, store seieren til det osmanske imperiet. For at da ble det
en europeisk makt også fordi at de da tok total kontroll på sluttpunktet av det som da var Silkeveien, ikke sant? Ja. Så strategisk sett, økonomisk sett og religiøst sett var det jo en gigantisk seier. Så, ja. Men hvor, altså, det jo veldig mye, eller veldig mye, det noe diskutert den Wien og 1683, som vel står som en slags en eksempel på hvor langt det osmanske rike greide å ekspandere. Hvor farlig var det osmanske rike for Europa? Var det en reell sjanse for at Wien kunne falt, eller at Europa kunne vært annerledes enn Europa i dag? Det var det vel sikkert. Og hvorvidt det var en fare, det avhengig av øynene som ser, ikke sant? Altså, det er klart... Eller at Europa kunne vært veldig annerledes, da, for å bruke det uttrykket. Det vil jeg tro, at Europa kunne vært veldig annerledes. Husk på, jeg mener, den islamske verden oppfatter jo pavens korstog mot det hellige land som en trussel for seg, og på samme måte må det være da fullt ut mulig å oppfatte det osmanske imperiets banken på Wiens dører som en trussel mot Europa. Sånn som Luther gjorde det, selv om han så det i og for seg ikke et religiøst lys, han la mer vekt på at det var tyrkerne som kom. Men ja, dette var jo en veldig ekspansiv kraft, ikke sant? Det var jo et krigerimperium på mange måter. Fordi at det var basert på handel og tributt. Og det betyr at jo flere du la under seg, jo større skatteinntekter kunne du få. Og sultanen var jo på mange måter mer en, like mer en kriger som en administrator. Tilbrakte veldig store deler av sin tid på slagmarken. Nå er det veldig mange imperier som har vært krigerimperier for all del. Men mange historikere vil si at det osmanske imperiet var organisert som et krigerimperium i større grad enn mange andre imperier som det er naturlig å sammenligne seg med. Når jeg tenker på Wien 1683 og en del andre ting, så bare tenker jeg på det du nevner med samtiden. Altså, det er jo blitt brukt mye av ytre høyre, som Gates of Vienna. Og det kan jo hende at det også er en grunn til at Hollywood ikke har tørt å lage en stor film om 1683. Det ville gått rett inn i hele den samtiden. Men du har jo også Erdogan i Tyrkia i dag, som er jo... Jeg kan i hvert fall se for meg at han bruker 1453 og den seieren over Bysants og dette store osmanske rike i sin politikk i samtiden. Ja, jeg skriver jo om det i boka også, ikke sant? Poenget er jo at i 2011 så ga jo Erdogan beskjed om at alle bussene i Istanbul skulle nå heve det osmanske flagget til minne om osmanernes erobring av Konstantinopel. Altså til minne om osmanernes erobring av kristendommens hovedsete, så å si, i Tyrkia. Og det var jo så klart en del av Erdogans prosjekt om å knytte større deler av sin politikk, den osmanske tradisjonen, i et håp om at det kunne virke mer nasjonalt samlende, kanskje, i Tyrkia. Det var et tidspunkt han hadde gitt opp å bli med i EU. Ja, og han måtte, og det var jo også et forsøk på å manøvrere seg i forhold til andre stater i Midtøsten, ikke sant? Iran og sønne-arabiske Syria og Saudi-Arabia og sånt. Men jeg tror kanskje først og fremst så var det et forsøk på å velge en alternativ politikk for å samle Tyrkia. For han mente vel at kanskje at Erdogans linje, nei, jeg mener Atatürks linje, Kemal Atatürks linje, som jo var han som skapte det moderne Tyrkia, altså forbød religiøse kodeplagg, som endret språket fra arabiske skrifttegn til europeiske skrifttegn, som prøvde å avislamisere, så å si, samfunnet, og legge vekt på tyrkisk nasjonalisme. Erdogan og de som er enige i han oppfattet det som en veldig vanskelig vei hvis man skulle overvinne de etniske motsetningene mellom kurdere og tyrkere. Og kurdere er jo en veldig stor minoritet i Tyrkia, som vi vet. Det tror jeg at er mest hensynsmessig å tenke at det var mer et ledd i en sånn strategi. Og tillegg selvsagt å gi et pek til europeerne. Før vi går videre til den industrielle revolusjonen, hva skjedde med det ottomanske riket? Det var vel første verdenskrig og sånn man snakker om. Hva var slutten på det? Ja, altså, det ottomanske riket... Jeg bare føler at nå har det jo gått veldig fort inn til osmansk rike med sånt. Sånn må det bli. Sånn må det bli. Nei, altså... Jeg kan absolutt lese boken, hvis du vil ha mer, og sikkert se mye mer. Nei, men det osmanske rike, det kom under stadig sterkere press. Ikke sant? Fordi at... igjen, ikke fordi at det stod stille. Det hadde masse reformvilje.
sultaner. Men fordi at de ikke hadde de forutsetningene som etter min mening engelskmennene hadde særlig, og europeerne hadde en viss grad. Sånn at det ble leggende etter, og dermed ble det veldig raskt kalt Europas syke mann. Og etter hvert så begynte Balkan, Hellas, ikke sant, fyrringskrigene, Hellas. Altså, det ble stadig mer motsetninger. Egypt ønsket mer og mer, om ikke formell selvstendighet, sånn vis framfor autonomi, sånn at regimen ble svakere og svakere. Og da de allierte seg med tyskerne, i håp om at det skulle hjelpe, så var det spikeren lik kista. Mm. De allierte seg med feil person, eller feil land, og ble jo oppløst etter Første verdenskrig. Mm. Og formelt sett i 1924, var det vel. Mm. Men poenget er at det vi må huske på, det er at dette er et imperium som eksisterte altså i 700 år. Som omfattet veldig mange av de moderne statene i dagens Midtøsten, altså Syria, Irak, Tyrkia, Saudi-Arabia, Jordan. Og at veldig mange av de konfliktene som vi har mellom land og mellom etniske grupper er konflikter som ikke minst har røtter i den perioden og ikke bare den britiske koloniperioden. Altså man må utvide perspektivet, trekke lengre linjer enn bare å se på hva som har skjedd etter at USA kom på banen og engelskmennene kom på banen eller franskmennene kom på banen. Altså det osmanske imperiet som styrte i så mange hundre år kommer man ikke utenom for å forstå dagens Midtøsten. Mm. Veldig godt poeng. Jeg vil bare minne om, hvis du setter på sendingen nå på Facebook eller på Civita, så ser du på verdenshistorie på 3 timer. Vi begynner å nærme oss, ja, cirka en time allerede. Vi skal holde på en stund til her med professor Terje Tvedt. Og da skal vi gå over til, ja, det mest sentrale delen av boken. Og i ditt prosjekt, Terje, du får korrigere meg hvis jeg tar feil nå, men det er den industrielle revolusjonen. Og bare for å sånn, det er skrevet utrolig mye om det. Det er fortolket på mange måter. Det er, ja, det er rett og slett en ekstremt sentral del, særlig av europeiske historier. Men bare for å være sikre på hva vi snakker om her, når vi snakker om den industrielle revolusjonen, hva var det for noe? Ja, nei, du har helt rett i at det er en gigantisk litteratur om dette. Og det ble også da definert på veldig mange måter. Og jeg mener at, igjen, og i og med at du er historiker, så er du vel helt enig i det, man må definere hva er det man snakker om, før man begynner å undersøke det. Mm. Og jeg snakker da om, og jeg er ikke den første som gjør det, om en industriell evolusjon som pågikk kanskje fra 1400-tallet, 1500-tallet, men med gradvise endringer av måter man for eksempel produserte og utviklet ulltøyer på, altså gruvedrift og så videre og så videre. Samtidig som jeg snakker om en industriell revolusjon, og denne som da startet i 1760, og den første fasen, eller the first industrial revolution, som man kaller det, den initierende, men avgjørende fasen, det er altså fra 1760 til 1820. Og så er det noen som snakker om den andre industrielle revolusjonen, den tredje industrielle revolusjonen, og så videre og så videre. Men det er da senere. Så den perioden jeg er opptatt av, først og fremst, altså den industrielle revolusjonen, og den første industrielle revolusjonen. Og det innebærer at jeg er opptatt av den perioden som skjedde før dampmaskinen ble avgjørende. Mm. Dampmaskinen var jo ikke involvert i transport i 1820. Det fantes ikke noen dampmaskin, dampbåt, som var i drift. Altså det fantes, de hadde prøvd ut noen, men det var ikke noe, det fantes ikke noe internasjonalt system for transport med dampbåter. Det fantes ikke noe jernbane. Og dampmaskinen var også helt marginal i den nye teknologiske revolusjonen innenfor tekstilindustrien, eller bomullsindustrien. Bomullsproduksjonsindustrien, altså tekstilindustrien i England. Sånn at det er for meg veldig, veldig viktig. Altså at jeg snakker om den første fasen av den industrielle revolusjonen. Og hvordan kan jeg gjøre det? Jo, for at i 1820 så var alt avgjort, egentlig. Da var England uten tvil verdens mektigste land. Dominerte bomullshandelen globalt. Det var de nå som eksporterte til India, mens India til jo tidligere hadde eksportert til dem. Mm. Engelskmennene på 1720-tallet, de forbød import av bomull fra India, for at det ødela for ullindustrien i England. Mm. Det var ikke lov å importere bomull til England fra India mellom 1720 og 17, et eller annet sted ut på 1770 eller noe sånt. Men i 1820 så dominerte engelskmennene helt. Og de ruled the waves, og så videre, og så videre.
Så det det jeg, det den perioden jeg snakker om. Og dette var da altså en periode som selvsagt var startskuddet på den moderne kapitalismen og det moderne samfunnet. Ikke sant? Mm. Urbanisering, befolkningsvekst, dampmaskinen kom jo. Mm. Altså, veldig, veldig mange ting skjedde i kjølvannet av dette, og det skjedde veldig fort. Mm. Og du er for så vidt inne på det, men hvis du kan si noe om hvor viktig den var, altså den, kan du utdype litt den, altså hvordan det gjorde England i posisjonen til den globale makten som den ble? Ja, husk på Eric Hobsbawm, mange kjenner sikkert han. Ja, historiker. Ja, historiker, som skrev for eksempel The Age of Extremes. Ja, om ideologien, ja. Ja, om 200-århundrets historie. Og mange andre bøker. Kjent marxistisk historiker. Han var marxist. Han sier, men veldig mange sier det samme, at den industrielle revolusjonen er den viktigste hendelsen etter jordbruksrevolusjonen for 10 000 år siden. Mm. Fordi at den brakte verden ut av jordbrukssivilisasjons epoke. Mm. Man frigjorde, så å si, produksjonen fra sesongtyranniet. Altså, man måtte gjøre noe om våren, noe om sommeren, noe om høsten, noe om vinteren. Man kunne produsere hele året. Man utviklet markeder som man kunne selge ting hele året. Altså, man frigjorde menneskeheten fra dette grepet da, som naturen hadde hatt på all aktivitet. Er det mange som mener. Og i tillegg så vil jo folk si at frem til industriell revolusjon, som var gjennomsnitt levealderen, kanskje 36 år. All kraft man brukte var muskelkraft. Menneske eller dyr. Og noe vann, så klart. Men i veldig liten grad, fortsatt. Men mer og mer. Man har jo hatt vannmøller. Kineserne hadde det, og inderne hadde det fra før Kristi fødsel, og det ble jo eksportert til Europa rundt år 0, og så spredde dette utover hele Vesteuropa. Men hele produksjonssystemet ble endret fordi at man fikk maskiner som erstattet muskelkraft. Kan man si at hele livet til menneskene ble endret ganske rask? Ja. Altså, og det gjaldt ikke bare de rikeste, altså det gjaldt absolutt. Hele befolkningen. Ja, og det satte i gang en endringsprosess. Altså, uten den industrielle revolusjonen hadde vi aldri vært der vi er nå, ikke sant? Mm. Så det er klart at hvis den ikke hadde skjedd, og det kan man jo tenke seg, så blir da Ming-dynastiet og Osmanske imperiet enda viktigere. For at kanskje verden hadde fortsatt vært sånn. Men hvorfor skulle den plutselig slutte å være sånn? I 1800-tallet har den vært sånn hundrevis av år. Ja, ikke sant. Vi var så litt inne på at det er blitt skrevet utrolig masse om det, og det er jo også veldig mange forskjellige fortolkninger om det. Hvis vi skal si litt om det før vi går videre til å forklare litt mer om hva som skjedde. Så hvordan har denne industrielle revolusjonen blitt forstått? Det finnes, som du sa, en enorm litteratur. Og det jeg prøver å gjøre, fordi at jeg holder på med, altså det er egentlig dette jeg holder på med, jeg driver på en annen bok som er noe større, enn det større litt lengre. Men jeg prøver da å dele litteraturen inn i to ulike skoleretninger med de problemene det medfører, så klart. Den ene skoleretningen legger vekt på hva jeg kaller europeiske, kulturelle og politiske særegenheter. Altså at Europa hadde en spesielt sett på vitenskap, et instrumentelt forhold til naturen, et annet syn på forhold med kjønn, liberale verdier, konkurranse, institusjoner som var positive til entreprenørskap, og så videre, og så videre. Altså at Europa besatt et sett av verdier og institusjoner og forestillinger av kulturell art som de andre manglet. Det er vel dette Niall Ferguson kaller for The Six Killer Apps of Prosperity? Ja, han forenkler det litt, grann, ja. Men han er innenfor den retningen. Mm. Og veldig mange andre. Mm. David Lance, Max Weber, Karl Marx. Altså, Karl Marx også høres kanskje rart ut, men han legger vekt på produktivkreftenes særegne utvikling i Europa på grunn av feudalismens utvikling og posisjon i Europa. Ikke sant? Så han, igjen er det særegne i Europa, som kineserne manglet, for at de var da et asiatisk
Altså, det var hersket den asiatiske produksjonsmåten, og det hadde ikke den samme form for feudalisme. Altså, sånn at igjen, altså han er innenfor den tradisjonen, etter min mening, som legger mest vekt på europeiske kulturelle institusjonelle særtrekk. Og så er det noen andre skoleretninger som sier at nei, europeerne hadde ikke noen spesielle verdier. Tvert imot, hvis man ser på verden rundt 1700, så vil man si at Kina var akkurat like utviklet de som Europa. Ja, India også, vil mange hevde. Det europeerne gjorde som de andre ikke gjorde, det var at de var mye flinkere til å utnytte de andre. Altså, de etablerte et verdenssystem som tjente dem og var til de andres ulempe. Altså, jeg kaller denne skolen den europeiske exploitation of the other school. Altså at grunnen til at Europa og England lyktes, det var kolonialisme, rasisme og slavehandel og så videre og så videre. Altså, they bought the ancient ticket. Altså, de hadde ikke noe eget, men de utnyttet mulighetene på en helt annen måte enn det de andre gjorde. Det er de to dominerende skoleretningene, til min mening. Og hvorfor skjedde det? Altså, du var inne på at hva hadde skjedd om det ikke hadde skjedd, hadde vi noen gang fått utviklingen og vært der, men man kunne jo også stille det spørsmålet annerledes. Hvorfor skjedde det ikke før? Hva var det så særlig som gjorde at det skjedde akkurat på det tidspunktet det skjedde, og ikke 500 år tidligere? Må jeg si det? Altså, jeg tror at da må du ta hensyn til hele denne perioden med industrielle evolusjon, som de snakker om, ikke sant? Altså, det var en veldig langvarig prosess å utvikle denne teknologien, fordi at hvordan skal jeg komme inn på dette nå? Fordi at den teknologien som først og fremst ble utviklet og videreutviklet i Europa i denne perioden, det var jo vannhjulet. Franske historikeren Marc Bloch for eksempel sier at det var diffusjonen eller spredningen av vannhjulet i middelalderen som var den viktigste teknologiske endringen. For at hva førte det til? Jo, det førte til at man kunne male korn. Eller male korn på en annen måte enn før, overalt. Det påvirket hva man kunne spise, det påvirket folks helse, det påvirket den som drikket hva, og det påvirket maktforhold. Fordi at vannhjulet trengte vann, og det var noen som eide vannet, særlig i Frankrike, og det gjorde da senjøren mektig overfor bonden som måtte male kornet sitt på en mølle som da senjøren eide. Så og alt dette tok tid, og jeg mener engelskmennene var i samme perioden og tok jo litt senere da dominansen innenfor ulleksporten. Ja, det var jo da renessansen i Italia, den var jo basert økonomisk på produksjon av ullklær. Vi hjelper teknologi som de hadde importert fra Midtøsten, for øvrig. Via det osmanske imperiet. Men denne økonomiske virksomheten i disse renessansebyene, den ble undergravd fordi at engelskmennene utkonkurrerte. De fikk bedre teknologi, særlig knyttet opp til vannhjulet, sånn som jeg leser det, fordi at vannhjulene gjorde tøyene mye bedre, kunne hamre dem bedre, kunne behandle dem bedre, deiligere på kroppen, ikke sant? Jeg vet jo, går rundt med ull som ikke er ordentlig behandlet, er ikke hyggelig. Så alt dette hadde betydning, og alt dette tok tid. Så, men altså, hvordan det, om det kunne skjedd på 1650, eller, det kan godt hende. Eller behøvde ikke ha skjedd så fort i det hele tatt. Vanskelig å vite. Og hvorfor skjedde det akkurat i Storbritannia, ikke i Tyskland eller andre europeiske deler, eller Kina eller andre steder? Ja, før jeg går inn på, får jeg bare si litt kort om det der, om de to skoleretningene. Fordi at det som er viktig, ikke sant, det er jo også at den industrielle revolusjonen har spilt en veldig stor rolle i forståelsen av samtiden, fordi at avhengig av hvilken teori du slutter deg til, så vil du se på verden i dag med veldig forskjellige øyne. For at hvis du mener at Europa og England lyktes i å bringe verden ut av jordbrukssamfunnets æra, fordi de hadde verdier og kulturelle institusjoner og forestillinger som de andre ikke hadde, ja, så er jo alt det som skjedde etterpå helt legitimt. Hvis du derimot mener at europeerne og engelskmenn ikke hadde noen verdier som var særegne, bortsett fra evnen til å utnytte, så er det som skjedde etterpå fullstendig illegitimt. Sånn at det betyr at hvordan du fortolker dette, altså et historisk spørsmål, har akutt samfunnsmessig og samtidsmessig betydning. En av grunnene til at dette min er veldig interessant å være opptatt av det.
Når det gjelder England, hvorfor England? Dette her har selvsagt blitt diskutert opp og ned av stolpe igjen. Mm. det er det som er litt gøy med å være historiker, for at alt er jo diskutert. Mm. Du kunne sagt det litt annerledes, og du er inne på det i boken med at hvis du gått tilbake til 1500-tallet og sagt at om kort tid så er det, om 400 år så er det Storbritannia som kommer til å dominere verden, så var det ikke mange som hadde trodd på det. Det må jo fremstå som et under. Da var det jo blitt karakterisert som et regal, jeg tror. Mm. Sånn er det klart, på mange måter var det et under. Og det ble oppfattet som et under. Hvis man ser det ettertid, er det ikke sikkert at det er et like stort under, sånn som jeg leser det da. Mm. Fordi at, som sagt, jeg ser på den industrielle revolusjonen i perioden, i perioden 1760-1820. Og så ser jeg på to sektorer, og de to ledende sektorene. Igjen, historie dreier seg om å bestemme seg for hva man undersøker. Og så undersøker jeg da, i denne andre sammenheng, 10 land. Altså Osmansk imperie, India, Kina, England, Frankrike, Italia, Tyskland, Spania, Russland og Nederland. Og innenfor to sektorer som alle er enige om og er sentrale, nemlig transport. Du kan ikke lage et marked uten transport. Teoretisk innenfor, hvis det er virkelig teoretisk økonom, så tror du det. Men da så trengte du noe å transportere varene med, og særlig kull og jern, tunge greier. Du måtte kunne flytte det fra A til B, fra der du fant det, der det kunne bli brukt. Ja, det er vel av den grunn man snakker om containeren, som en av de viktigste oppfinnelsene i menneskets historie. Nettopp. Enkle, ja. Nettopp. Mm. Men dette, ja. Mm. Så transport må man studere. Mm. Og man må studere hvilke land var det som hadde forutsetninger for å utvikle et marked, nasjonalt og globalt. Og transport på det tidspunktet, hva var det? Det var jo ikke med bil, det var ikke med tog. Fanns ikke. Det var ikke med dampbåt. Fanns ikke. Nei, det var vannveier. Du kunne selvsagt bruke karavaner, sånn som Osmansk imperie. Men karavanene kunne bruke til folk til gull og sølv og tepper. Men ikke kull. Tunge gjenstander. Det ville vært alt for dyrt, bare det å flytte noen kilo kull fra A til B. Det ville kostet mye mer å fôre kamelen, ikke sant, enn det du fikk for kullet. Og nå, kamelen ville ikke tåle det heller i lang løp. Men det illustrerer vel også hvorfor alle de store byene i verden er kystbyer? Ja, alle er ikke det da. Men veldig mange da. Ja, de er ikke det, for at... Nei, for at kystbyer er ikke så viktig, for at det var ikke kystbyen som var det sentrale her. Det var elvene. Det var elvene. Mm. For at hvis du ser på kystbyer, så er det veldig få kystbyer i Kina. Mm. Det er nesten ingen virkelig kystbyer i Kina. Og jeg mener, hvis du ser også på de europeiske byene, Amsterdam er ingen kystby. Men var jo et handelssenter i Europa. London, ingen kystby. Men et handelssenter i verden. Paris. Ligger midt i landet. Ja, I stand corrected, som det heter. Yes. Så, men elvene? Vannveiene. Man må se på både elvene og havet og forbindelsen mellom dem. Hvis man er opptatt av globale og nasjonale transportveier på et tidspunkt hvor de ikke fant stampmaskiner. Så da, det er det ene jeg ser på. Det andre jeg ser på, det er da tekstilindustrien. Alle er enige om at tekstilindustrien var den avgjørende. Men hva var drivkraften til tekstilindustrien? Frem til 1820, det var stort sett vann. Kunne bruke vind, men som vi vet etter diskusjonen i Norge også, problemet med vind er at den ikke alltid blåser, og det kan ikke lagre kraften. Ikke sant? Men industriell produksjon krever regelmessighet. Og da kunne de ikke bruke vindkraft. Det vil si de kunne gjøre det, men det var ikke konkurransedyktig. Vannkraften var ikke konkurransedyktig. Selv i England, for da kunne man lage en liten dam, og så kunne sørge for at vannet rant så også hele året. Så det var vannkraft som drev de første industribedriftene. Den første fabrikken, 1771, Arkwright, jeg skriver det i boka, ganske artig, synes jeg, med en elv som heter Derwent i England. Jeg vil anbefale alle å reise i de områdene. Det er, hvis dere er interessert i vakre engelske landskap og industrihistorie, hvor er det det igjen? Derwent er England, altså litt nord for London, nordvest for London. Nettopp. Mellom London og Manchester. Ja, du kan reise hvor som helst i England og se på sånne vakre landskap, men det er litt spesielt interessant. Og poenget at det han gjorde, han brukte ikke vann fra elven Derwent, for at det var for stort. Nei, han fant vann fra en gruve. En liten bekk, som het Bonsal-bekken. Og fordelen med den bekken var at det var isfri vann, ikke sant, for at det var varmt, det kom innenfra. Så det frøs ikke om vinteren heller. Så han omgikk da noen av de problemene som tidligere industribedrifter hadde hatt i det samme området. Sånn at den første fabrikken
kan da oppfattes som et symbol eller som en illustrasjon på at tekstilindustrien ved, og tekstilmaskinen ble drevet av vannkraft. Så det jeg ser på. Tekstilindustri, transport. Og så sammenligner. Og da er det sånn, ikke sant? Hvis vi da ser på England, så hadde de altså et fenomenalt, på det tidspunktet, velegnet vannlandskap. Små elver. Vi vet ikke om dem engang, ikke sant? Vi kjenner til Themsen kanskje, og noen av oss Severn. Men ellers er det masse sånn helt avgjørende elver i verdenshistorien som ingen har hørt om. Ruby Ooze. Nei. Ikke sant? Men Yangtze, Guleflod, Yanghe, Nilen, altså Rhinen, store elver. Men de var for store på det tidspunktet til det kunne utnyttes. Og de rant ikke rett, for det viktigste med vannkraft er jo ikke hvor mye vann du har, men at det renner hele tiden, og at det er kraft. Og kraft er en funksjon av fall og mengde. Og det som er fint i England, det var at du hadde med alle disse koldene som alle kjenner til, som har vært litt grann i England. Manchester betyr for øvrig en kvinnes brist, bare for å være romerne som fant på det. Som sier noe om landskapet. Ikke sant? Så her var det masse elver som rant i et sånt landskap. Og det heldige var jo at i England så kom alle vannet fra regn. Det regner jo alltid i England. Ikke sant? Det er derfor engelskmennene er så ekstremt opptatt av vær. Man tror at nordmenn er opptatt av vær, men vi snakker ikke noe annet her borte. Det regner hele tiden. Det er for vi som ser på fotballkamper, vi vet ikke det, ikke sant? Sånn at det betyr at det kom vann hele tiden. Det var ikke slam i det. Det var ikke flommene, sånn som hvis du har vann fra isbreer, ikke sant, så kommer det masse vann om våren og masse problemer, sånn som i Frankrike med Rhonen og Kina med Yangtze og India fra Ganges og Indus. Altså, veldig, veldig regelmessig tilførsel av vann. Og derfor var det også veldig enkelt å bygge kanaler. For det er ikke noe vits å bygge et høl i bakken hvis du ikke har vann der. Men hvordan skal du få vann der hele året? Det er et kjempeproblem, som vi kan snakke mye om. Ja, det er ikke sant. Men dette var veldig unikt for Briten, altså for England, i forhold til de andre landene du sammenligner med. Ja. Fordi at, ikke sant, sånn at det betyr at i 1800 var alle byene i England knyttet til havet, bortsett fra en, Luton. Dels på grunn av et veldig naturlig vannsystem, altså elver som var små, som var på kryss og tvers. Alle som ser et kart og England ville se at elvene går overalt, ikke sant? Veldig kort avstand mellom forskjellige elvene. Det betyr også at det ville lett å knytte dem sammen med hverandre ved hjelp av kanaler. Og de kanaler i England var no piece of cake. Små avstander. Enkel jord. Sånn at kanalmanian, som de kaller dem, altså den store kanalsatsingen i England, den startet jo i 1761 med en fyr som het Duke of Bridgewater. Han bygde en kanal som heter Bridgewater-kanalen, som der renner forbi Old Trafford i dag. Sånn som jeg pleier å si at hvis folk er der, så bør de i hvert fall se litt på utsiden av stadion, så vil de se denne kanalen, som revolusjonerte transporten i verdenshistorien. Fordi at da falt prisen på kullet som han hadde i denne grøven sin litt lengre inn i landet, med en tredjedel. Og det som da var poenget i England, at her kunne privatpersoner, altså enkeltkapitalister, kunne bygge kanaler. Og det var det som skjedde også fra 1760 til 1820. Bygde kanaler på kryss og tvers. Og det var grupper eller enkeltstående kapitalister eller næringslivsfolk som gjorde det. Mens i Kina var jo ikke det mulig, eller i Frankrike var ikke det mulig. Vi kan komme tilbake til det etterpå. Sånn at de hadde altså et vannlandskap som var spesielt også fordi at du hadde alle disse her tidvannselvene, ikke sant? Altså vi snakket et sted om London er midt i landet. Hvordan er det mulig? Jeg vet at jeg, i forhold til de som har lest boka, er ikke dette noe nytt. Men jeg synes det er like fascinerende hver gang jeg tenker på det. Grunnen til at det var mulig, det var jo at Themsen er en tidvannselv. Så det var mulig å kjøre fra Buckingham Palace nedover elva til India, kjøre tilbake igjen, og med den samme båten kjøre helt opp så å si til Buckingham Palace, eller i hvert fall til London Bridge. På tidvannet. For at det brakte båten oppover uten motorkraft. Og det er årsaken til at det var mulig å skape et senter på verdenshallen midt i et land.
før dampmaskinen. Og det samme tilfellet med Severn og Os og mange av disse andre sentrale britiske industrielvene. De var tidvannselver samtidig. Så de hadde altså et fortrinn, en forutsetning som de andre ikke hadde. Det skapte selvsagt ingen industriell revolusjon. En fortrinn skaper ikke noe. Men de hadde en mulighet til å gjøre det som kineserne ikke kunne, eller inderne ikke kunne, eller osmanske imperier ikke kunne. Og da snakker vi på det tidspunktet i historien, altså når dampmaskinen og andre ting kom etterpå, så er det jo ikke, men vi må tenke historisk her, akkurat på det tidspunktet, hva som eksisterte og hva som ikke gjorde. Akkurat på det tidspunktet, fordi at rett etterpå så var de britiske elvene fullstendig useless, ubrukbare, egentlig. Sant? Da var jo, altså, amerikanerne hadde Mississippi. Det er et gigantisk vannsystem. Dekker 30% av USA, er jo tre ganger så stort som England, Frankrike og Tyskland til sammen. Det var straget. Men der nyttet de ikke å bruke disse smale kanalbåtene som britene drev og tullet med, ikke sant? Altså, de dro de opp langs kanalene, en hest der, en hest der. Veldig enkelt, men de nytter ikke på Themsen, nei, på Mississippi gjør det, ikke sant? Det er et hav. Da måtte du ta damp. Ja, ikke sant. Og det samme med Volga, og det samme med Yangtze, og det samme med Huanghe. Altså, dette var veldig vanskelige elver å bruke som transportåre, fordi at det varierte veldig fra sesong til sesong. Ofte alt for mye vann. Farlig. For lite vann. Vanskelig å bruke. Fossefall. I Yangtze, for eksempel. Free Gorges Dam, som det jo gjennom Free Gorges, som nå er demt opp. Tok liv av utallige sjøfolk, ikke sant? Ikke bare å kjøre nedover, men nesten umulig å kjøre oppover, så klart. Før dampmaskinen kom. Og sånne helt praktiske ting må man altså studere. Og det er det jeg har gjort. Og ikke for å erstatte, og nå har vi ikke snakket om teknologien til fabrikkene, men ikke for å erstatte de andre teoriene, men hvis du ser på David Lantz, eller hvis du ser på Max Weber, eller hvis du ser på Niall Ferguson, eller ja, hvem som helst, de har ikke studert det. De har sagt at det er ikke aktuelt, det er ikke relevant. Og det eneste jeg har gjort er jo å ha studert det. Og så kan man da se, kanskje det er relevant. Så for mange av innvendingene, det tenker jeg også at vi kan komme, som sagt, mye vi kan komme tilbake til, men som kan komme litt som en gjentagende del, er jo at man sier jo at geografien er jo så lik. Det er vel kanskje noe du har hørt sånn at dette kanskje er noen gyldig forklaring. Så geografien er så lik, altså det er masse elver i Norge, det er masse elver i Tyskland, sånn. Så som slår meg som en, i hvert fall når jeg hører deg, som en litt sånn der, en arrogant måte å avvise noe på. Ja, altså, Ferguson gjør jo har jo den argumentasjonen helt eksplisitt. Og det samme er David Lantz, som kanskje noen har hørt om, han har skrevet en veldig, veldig god bok, egentlig, veldig kjent bok, om Why Some Nations Stay Poor. Og han går igjennom det geografiske argumentet, og er sånn åpen for at det kan ha en betydning, men går ikke overhovedet inn på dette spørsmålet. Han hopper bok over det, eller han ser det ikke. Mens jeg mener da at hvis du systematisk sammenligner transportårene i disse landene på det tidspunktet med den teknologien som da var tilgjengelig, så er det faktisk sånn at forskjellen er så store at i England var det mulig å bygge et nasjonalt marked som samtidig var knyttet til verdenshandelen, fordi som sagt det var mulig å reise fra Themsen til India, fra London til India, på den samme båten nesten. Mens det var helt umulig å bygge et nasjonalt marked i Kina. Altså, 1000 liberianere, eller 1000 entreprenører, lutherske, altså, entreprenørhelter, ville ikke ha klart det. Om det hadde vært newtonianere, alle sammen, hadde ikke hatt noe å si. Fordi at det er ikke tilstrekkelig for å omgjøre et lands geografi. Men som sagt, det er jo ikke en årsak til at britene industrialiserte. Da må man se på entreprenørskap, verdier, teorier, institusjoner. Men det er en forutsetning for at de kunne gjøre det da. En forutsetning som de andre ikke hadde. Det er det eneste jeg... Altså nødvendige betingelser, men ikke tilstrekkelige? Ja. Og du er for så vidt inne på det, men dette hadde jo enorm betydning for
verdenshistorien og for dominansen globalt. Men hvis du skal si litt mer om hvordan britene greide å dominere verden for, på baken av den industrielle revolusjonen. Hvordan har en kort oppsummering av det? Kort og kort. Nei, for det mest... Altså, det mest revolusjonerende skjedde jo så klart innenfor tekstilindustrien, i den forstand at de etablerte et moderne... De etablerte en moderne arbeiderklasse. Og de etablerte en helt ny måte å produsere varer og saker og ting på. Ikke bare innenfor tekstilindustrien, men også etter hvert innenfor jernindustrien, som igjen gjorde det mulig å utvikle dampmaskiner og stål og alt det der. Ikke sant? Sånn at de skapte jo grunnlaget for en helt ny måte å organisere samfunnet på, samtidig som det jo i kraft av å ha lykkes skapte seg selv både teknologisk makt og økonomisk makt, og i egne øyne legitimitet til å gå ut og erobre verden og bli verdens største kolonimakt. Uten den industrielle revolusjonen ville jo ikke det vært mulig. Sånn at Briten besatt da et reelt teknologisk overtak som de som tidligere imperier før dem, imperiebygger før dem, utnyttet, så klart. Men la meg bare si en ting før vi avslutter kanskje hele pausen. Og det er at det som er interessant her er at den teknologien som britene brukte, den var ikke revolusjonerende. Teknologien var i mange måter en gammel teknologi. Vannhjulteknologien, de hadde riktig nok utviklet den. De brukte noe som het overfallsvannhjul i stedet for vannhjul som ble drevet med strømmen i elver og sånn. Så kom vannet ovenifra. Og en del sånne forbedringer. Men selv dette var teknologi som de hadde reist til Italia for å kopiere. Så det var bruken av teknologien som var det? Det var spredningen. Ja. Det var diffusjonen som var det avgjørende. Teknologien kjente det i Kina. Kineserne var mye, mye bedre til å bygge kanaler enn engelskmennene. Franskmennene var teknologisk sett bedre til å bygge kanaler enn engelskmennene. De bygde jo denne kanalen mellom Middelhavet og Atlanteren. Kanaler med de. Som ingen kanal i England kunne sammenlignes med den i kompleksitet. Og denne hertugen som bygde den første kanalen i England, han dro jo faktisk på dannelsesreise nettopp til Frankrike for å se hvordan de gjorde det, og dro hjem og bygde mye enklere enn. Men den kanalen fikk en helt annen revolusjonær betydning. Så teknologien var i og for seg ikke... Altså denne forestillingen om at den industrielle revolusjonen, den første fasen, var basert på en helt ny og revolusjonær teknologi, det mener jeg den er... for langt å kalle det en myte, kanskje, men den er sterkt overdrevet. Ja, det mener jo litt uten... Du får se om den sammenligningen eller metaforen er god. Det var jo når Nokia var jo så livredd, og det hadde de god grunn til når iPhone kom, og så brøt de sammen telefonen og sa, ja, men dette var jo ikke noe imponerende teknologi, uten å skjønne at teknologien i seg selv er jo ikke avgjørende. Det er jo måten du bruker den på. Ja. Som er det. Jeg vet ikke hvor god den metaforen kan være på forhold til hvordan britene utnyttet systemet på... eller teknologien som eksisterte på... Ja, en mer funksjonell eller hensiktsmessig måte? Ja, en mer funksjonell og mer hensiktsmessig måte, pluss at de hadde en lang, lang historie i dette, ikke sant? Fordi at i England så var det så mange små vassdrag, og de hadde drevet med jernutvinning og masovner, de hadde drevet med ull, som jeg var inne på i stad, de hadde hatt papirindustri, de hadde brukt disse elvene i generasjoner. Altså på 1000-tallet så var det 5000 møller i England, ifølge denne Domesday-book, ikke sant, som... Da kongen fikk lag da, eller oversikten av hva som skjedde i England. Fenomenalt mange, på 1000-tallet. Og siden da, i 800 år, hadde de holdt på med dette. Så de hadde jo kompetansen. Masse folk som satt rundt om disse, i disse små elvene, og visste hva som skulle gjøres. Og de hadde da, som sagt, alle disse små stedene rundt forbi, som de kunne utnytte. Og derfor er det også feil, etter min mening, denne forestillingen med at industrielle revolusjonen i utgangspunktet var knyttet til urbanisering. Alle har disse bildene av fabrikkpip som... Charles Dickens og... Ja, men det er 1800-tallet. Det er senere. Den industrielle revolusjonen i England skjedde på landsbygda med grønn energi. Det er det som er poeng. Ikke sant. Jeg har lyst til å komme litt tilbake til dette med geografiske forklaringer versus andre sosialer. Vi har vært litt inne på det, men jeg tenker bare for å ta et lite oppbrudd, så har du også lagt veldig mange filmer... Terje, dokumentarfilmer
Og jeg tenkte vi kan ta et lite avbrudd her fra samtalen og få inn litt fine bilder som gir et eksempel på betydningen av økologi og natur. Kan du bare forklare litt av hva vi skal se nå først? Ja, dette en film fra Borana i Sør-Etiopia. Det så langt fra den industrielle revolusjonen det mulig å komme, tror jeg. Eller i hvert fall ganske langt. Det altså en folkegruppe der, og som da lever et veldig spesielt økologisk område, og som da utnytter et system av lokale brønner av en helt spesiell karakter, som da igjen har vært med på å forme disse samfunnenes styringsmåte og selvadministrering, kan du si. Det en film som Universitetet i Bergen lagde sammen med NRK i sin tid, og som jeg skrev og var som programleder for. Da skal vi se den, et kort klipp fra den filmen, så kommer vi tilbake og diskuterer mer etterpå. Så kjør film. On an upland plain in the southeastern corner of Ethiopia live the Borana people. Their society too centers on the struggle for a daily supply of water, but under completely different natural conditions, and in consequence, with other social implications. Here, there are neither rivers nor glaciers. And from October to March, there is no rain. It's strange to be in a landscape arid as far as the eye can see, and listen to sounds emanating from vast herds of cattle enveloped in clouds of dust. 300,000 people, close on a million head of cattle, and an assortment of camels, goats and horses must consume enormous quantities of water. But where do they find it? Every day, for months on end, cattle can be seen being herded across the plain and down into man-made ravines. Out of sight, there are a number of deep year-round wells, or tulas as they are called, on which the community is wholly dependent. This man is at the foot of a human chain that starts 40 meters above him. Down here, the lack of air is suffocating. Fresh air comes down with the empty buckets made from giraffe hide. Water up, air down, hour after hour, from early morning till evening. The origin of these wells is shrouded in mystery. No one knows who first dug them. The locals say that they were here when the Borana people invaded the region in the 16th century. This tula, Melbana, is the deepest of them all. The shaft alone is 25 meters in depth. These men and women carry in their hands the very lifeblood of the Borana people. A break in the chain would have dire consequences for all concerned. Physical violence is strictly taboo. It would threaten the very cosmic order, since without cooperation, no one would get any water. Thank you.
Without this cooperation, the cows would no longer calve, the wells would fall into disrepair, and the community would wither. We pass through here in samtale med Terje Tvedt. Dette altså en del av arrangementet Verdenshistorie på tre timer. Jeg minner om at det fremdeles mulig å stille spørsmål, kommentere eller gjerne protestere hvis dere har noen. Og da kan dere enten skrive på streamen under her eller dele på Twitter med hashtag Civitakveld, så skal vi ta noen spørsmål helt til slutt. Jeg tenker, Terje, vi har vært inne på veldig mye, og vi skal inn på mye også. Det var vel Gro som i sin tid sa at alt henger sammen med alt. Vi får prøve å gjøre det. Prøve å finne litt dypere forklaringer enn det. Men jeg tenker spesielt på dette spørsmålet som jo veldig omfattende i historiedebatten om geografiske forklaringer versus andre forklaringer, sosiale, økonomiske, på den industrielle revolusjonen. Før dette filmklippet så sa du jo at det var et fortrinn britene hadde, rent geografisk, som gjorde at de kunne det. Men betyr det at man kan utelukke, da, hvilken vekt skal man da legge på disse særegne påstandene da, om at du hadde særegne europeiske eller britiske verdier, institusjoner og så videre? Er dette gjensidig utelukkende forklaringer? Nei, det mener jeg overhodet ikke. Altså igjen, det kommer litt an på hva du snakker om, men i prinsippet og teoretisk kan ikke jeg forstå at det er gjensidig utelukkende i det hele tatt. Enig i det. Sånn at det som er mitt poeng her, eller det som er mitt lille bidrag eventuelt, det er at jeg mener at særlig når det gjelder den industrielle revolusjonen, og det har sammenheng med selve forestillingen om den også, at det som kjennetegnet den var så å si menneskets frigjøring fra naturen. Hvis du ser Karl Marx litt, og mange av disse utviklingssosiologene på 1800-tallet, og ikke minst moderniseringsteoriene, som jo dominerte den internasjonale diskursen eller debatten om utviklingshjelp og utviklingsstrategier etter 2. verdenskrigen. Så det som et fellestrekk ved disse teoriene jo nettopp at naturen ikke spiller noen rolle. Mm. Fordi at det ødelegger så også utviklingsoptimismen, og det forklunder også forestillingen om at det finnes en universell utviklingsvei som alle kommer til å dele på et eller annet tidspunkt. Mm. I det øyeblikket du introduserer et nytt element eller en ny faktor, så blir det mer komplisert. Det blir altså ikke mer deterministisk, det blir ikke enklere, men det blir mer komplisert. Mm. Det er ikke sånn at man da erstatter de andre teoriene med en helt ny forklaring. Nei, man bare sier at vi må tenke på dette også. Mm. Og når det gjelder den industrielle revolusjonen, så mener jeg at det er rett og slett ikke mulig å forklare at det var England som lyktes, og ikke Nederland. Nei. Selv om Nederland var lengst fremme på 1600-tallet, det var de som startet den første børsen i Europa. Men hvorfor lyktes ikke de? Og hvorfor lyktes ikke Frankrike? Hvorfor lyktes ikke Spania med det gigantiske imperiet de hadde? Og hvorfor lyktes ikke Kina, India og osmanske imperiet? Vel, jeg mener at dette store spørsmålet kan man altså ikke analysere uten også å trekke inn naturen eller geografien, og i mitt tilfelle da spesielt vannlandskapet, fordi at det var vannlandskapet som var det avgjørende for transporten og for maskinkraften på det tidspunktet. Men det ble jo en slags, i hvert fall sånn som jeg oppfatter det, determinerende forklaring da, altså sånn der dette var helt nødvendig, så hadde du de andre tingene i tillegg, altså en dominerende forklaring på den industrielle revolusjonen. Det kommer an på hva du da mener med forklaring. Mm. Jeg mener da at jeg snakker til hvorfor det skjedde. Nei, jeg er ikke så opptatt av hvorfor det skjedde, men hvorfor det kunne skje. Nettopp. Og det er en viktig distinksjon, etter min mening. Ja. For at i England så kunne det skje. Det forklarer ikke hvorfor det skjedde. Nettopp. I Kina så kunne det ikke skje. Det forklarer ikke alt om hvorfor det ikke skjedde. Mm. Men det kunne ikke skje. Fordi at de hadde altså ikke den drivkraften. Ikke sant? I Kina så hadde de gigantiske bomullstekstilfabrikker på Yangtze-sletten. Tusenvis ansatte under samme tak. Mye, mye større enn det Arkwright holdt på med i England. I organisering. Men
Hvor i all verden skal du finne kraftkilde på den paddeflata i Angstersletta? Hvis du har vært der, så vil du stille akkurat det samme spørsmålet. Det er ikke mulig. Det var der folk bodde. Det var der bomullsen kunne produsere for at det var klimafuktig og alt sånt. Men det var ikke en elve oppdrive. Og det var ikke mulig å gjøre det kunstigere, for det var for flatt. Og elva var alt for stor. Det hjalp ikke å sette inn et vannhjul i elva, for den ville blitt totalt ødelagt etter en flom. Og fabrikkhuset ville gått heden. For at elva varierte seg veldig fra år til år, men disse engelske elvene, Derwent elva, den var stort sett den samme. Det hadde variasjoner der for all del. Det var flommer der også. Men stort sett på samme måte. År etter år. Og mitt poeng er bare at dette har blitt oversett. Forklarer ikke alt. Men jeg mener at grunnen til at det har oversett, blitt oversett, det har blant annet sammenheng med da at man har oppfattet den industrielle revolusjonen som en revolusjon som kun foregikk i ideenes verden, og som var kjennetegnet av at man distanserte seg fra naturens innflytelse. Og da kommer trekkene med naturen, vil være helt kontraproduktivt på en måte, det er gammeldags. Kom ikke med naturen her, vi har akkurat løser ut oss på naturen. Og så er det klart at grunnen til at det ikke har kommet opp senere, er jo at, husk på at på amerikanske universiteter så var geografifaget nedlagt etter krigen. Og grunnen var jo at det har blitt forbundet med rasisme og ekstrem determinisme. Det var en fyr som er Huntington, altså ikke vår Samuel Huntington, men en annen Huntington, som lagde svære teorier om hvordan verden ble påvirket av klima og raser. Altså ikke... Altså... Teorier som ble fullstendig avkledd i forbindelse med 2. verdenskrig og nazismen og sånn. Så geografi var ute. Amerikanske universiteter etter 2. verdenskrig. Så det er mange sånne grunner også, som har gjort at det har vært litt det har ikke vært helt kommet få, som det heter, å trekke inn geografiske faktorer. Og mange som har gjort det har endt opp som determinister. På hvilken måte altså det er sikkert mange som har lest Jerry Diamond, på hvilken måte skiller det ditt prosjekt i forhold til det Jerry Diamond gjør, som også prøver å forklare det aller meste med topografi, geografi? Ja, for det første vil jeg si at jeg prøver ikke å forklare det aller meste vi gjør på vann. Nei, det var dårlig formulert for min side. Men Jerry Diamond gjør mye det. Det er enig. Ja. Der skiller jeg meg fra han. For at han er ikke så opptatt av... Han skriver ikke noe særlig om ideer. Han er veldig opptatt av å si og avvise dette, at verdier og sånn, i hvert fall i de intervjuene og podcastene jeg har hørt, enten han trekker frem Papua Ny Guinea eller andre og sier at de hadde ikke hatt sjans. Ja. Det har ingenting med deres verdier eller arbeidsinnsats eller noen ting. Geografi forklarer alt. Ja. Nei, men når det gjelder akkurat industrielle revolusjon, så mener jeg at der har Diamond et problem, fordi at han snakker om det er fra asiatisk kontinent, som om det er likt. Men da har han jo veldig store problemer for å forklare hvorfor Kina og India ikke lyktes, mens England lyktes, for at det er på det samme kontinentet. Eller England lyktes ikke Nederland. Så han opererer etter min mening med alt for allmenne kategorier, og med for lite finmasket problemstilling og metode. Så han vil jo ikke, for det første er han ikke opptatt av den industrielle revolusjonen i det hele tatt, men for det andre så vil han med det perspektivet han har på geografien ikke heller kunne forklare at utviklingen snudde, og derfor kanskje han så slutter før den industrielle revolusjonen, for at det passer ikke inn i bildet. Så mens jeg har jo stor respekt så klart for Diamonds bok, jeg synes at den på mange måter er veldig eye-opener, det vil si han gjør det forskning bør gjøre, stille nye spørsmål, hive fram nye teser, og så får man diskutere det. Men samtidig så mener jeg at han da er rett og slett litt deterministisk, og for overflatisk når det gjelder en del ting. Hvilken rolle tenker du da at sosiale forklaringer eller institusjoner, verdier, alle de tingene som også skal til for å få til utvikling, eller hvis det da skal til for å få til denne type utvikling med europeiske særegenheter, for å bruke det, hvilken rolle spilte de i møte med geografien? Nei, jeg mener at det spilte en helt avgjørende rolle, fordi at det er jo ikke sånn at forestillingen om at man skulle utvikle en tekstilindustri i England basert på bomull importert fra India, er noe som oppstod på grunn av elvene i England. For å kunne gjøre det, så må du ha en mindset med folk som er interessert, som
Du må ha institusjoner som backer opp, men du må ha... Du måtte skjønne at det faktisk var mulig å gjøre dette. Du måtte forstå, at, og du måtte ha interesse i å gjøre det. Så derfor så kan man ikke forklare sånne store historiske endringsprosesser ved en faktor alene. Det det som problemet med noen av disse teoriene om den industrielle revolusjonen, etter min mening. I bunn og grunn det enfaktorforklaringer. Fordi at de kun legger vekt på kulturelle verdier, eller vitenskapelige verdier, eller et verdisett. Og på samme måte så kan du heller ikke si at geografien avgjørende eller bestemmende. Det en av mange faktorer som må med i bildet. Og som sagt, igjen, se på Fukuyamas bok. Ikke ett ord om dette. Landes, ikke ett ord. Ett ord. Ferguson, ikke ett ord. De burde i hvert fall ha studert det. Det mitt argument. Men man kan samtidig si, altså, man kan jo si at det som Ferguson og Fukuyama skriver like fullt interessant om man tar det med, som forklarer ikke, eller altså, det mangler den geografiske delen at det kunne skje. Men hvis du tar det i bunn da, så det interessant å se hvordan deres forklaringer om utviklingen, om Storbritannia som hadde en rettsstat, om institusjoner og privat eiendomsrett. Nettopp. Det ikke, det og McCloskey, ja. Som jo har en annen teori på dette. Hun er jo ekstremt kritisk mot disse teoriene, fordi at hun mener at de holder ikke. De kan ikke alene forklare hva som skjedde. Og i kritikken av det er jeg enig med henne. Jeg er ikke så enig med hennes alternativ, fordi at jeg mener at jeg innenfor den samme enfaktorforklaringsverden, men det kan vi kanskje komme tilbake til. Men det er jo fullt ut mulig å kritisere disse teoriene veldig sterkt, samtidig som man ser at institusjoner, verdier, entreprenørskap, klassedannelse, elitedannelse, alt dette her av betydning for å kunne gjennomføre en sånn revolusjon, ikke sant? Altså, borgerskap, borgermental, altså det var mange, mange faktorer som må med i totalbildet for å forklare en sånn hendelse. Så Webers klassiske om protestantismen... Holder rett og slett ikke. Nei, men tenker du som et bidrag til å forklare deler av utviklingen? Ja, den tror jeg litt problematisk, fordi at den også... Altså, problemet med den er også at han også har vanskelighet med å forklare... for eksempel at engelskmennene måtte dra til Italia, det katolske Italia, for å hente teknologien. Og hvor var det indiske, brittisk East India Company sendte sine irrigasjonseksperter fra India? Var det til England eller til Tyskland? Eller til Nederland? Nei, de sendte dem også til Italia. For at der var kompetansen størst, altså i det katolske Italia. Hvor var det engelskmennene sendte sine irrigasjonseksperter etter at de hadde okkupert Egypt? Var det til Nederland? Nei, de sendte til Spania. For at der var den fremste ekspertisen som et resultat av den arabiske okkupasjonen der, kanskje. Altså, tidligere. Sånn at... Webers forklaring på fremveksten av kapitalismen holder rett og slett ikke. Nei, jeg mener den ikke holder. Samtidig som når det gjelder selve den mentaliteten, altså det å spare konsentrasjonen om denne side og ikke det hinsidige, at Gud gir belønning til de som, og så videre og så videre. Det er klart at det kan det være noe, men det er ikke med, på å forklare den industrielle revolusjons første fase. Den blir mer relevant når det gjelder å forklare, kan du si, den senere fase. Den senere fase, og selve definisjonen av ideen om kapitalisme og kapitalistisk entreprenørskap. Da kan det gå til at det spilte en stor rolle, men det aner ikke jeg nå, for det har jeg ikke studert. La oss gå, bevege oss videre til en konsekvens av den industrielle revolusjonen. Det var vel det meste av det som skjedde senere, men kolonialismen og da særlig den britiske, europeiske kolonialismen. Altså, men før vi starter der, bare fordi at dette går jo også rett inn, som vi var inne på helt i starten, for de som følte oss da rett inn i samtidens debatter. Når vi snakker om kolonialisme og for så vidt imperiebygning, så var jo ikke dette noe som europæerne fant opp. Dette har jo blitt gjort så lenge sivilisasjoner og mennesker har eksistert. Ja, imperier er en del av historien. Det er en av historiens virkelig lange linjer, så klart. Så det er jo, etter min mening, blir det nærmest umulig å forstå den europeiske kolonialismen, dersom man oppfatter den europeiske kolonialismen eller imperialismen som noe enestående. Og man vil i hvert fall ikke få fatt på den særtrekk. Så, nei, det er sånn at
Jeg mener, vi var, har jo allerede vært inne på det osmanske imperiet. Mm. Husk på det, det dominerte Midtøsten i 700 år. Hvor lenge var det britene dominerte det? Mye mindre. Ja, du kan si at i selve Midtøsten, altså hvis du har Syria, Irak og sånn, så var det fra 2. verdenskrig til 1950-60, ikke sant? Det var en, altså en generasjon pluss. Mm. Og Winston Churchill, altså hans liv, var innenfor den britiske imperiets periode, så å si, ikke sant? Mm. Så, og han ble jo ikke 700 år. Nei. Eller? Nei, men, han ble jo ganske gammel. 1974 til 1960, vet du? Jo, han ble noen 90. Så du hadde romerske imperier, du hadde kinesiske imperier, du hadde Maya-imperier, du hadde Inka-imperier, hadde han sagt, ikke Maya-imperier, men du hadde Inka-imperier, du hadde masse imperier opp, en bysantisk imperier, mm. Alexander den Store, persiske, sånn at, og alt dette må du jo ta med i en analyse der, som skal gjøre en ordentlig, grundig analyse av den europeiske kolonialismens særtrykket, min mening. Mm. Og når vi snakker om den europeiske kolonialismen, hva snakker vi om da, oppsummert? Alt er blant oppsummert. For det første var det sånn at det var veldig mange av, altså, det kommer jeg litt an på når det starter, da, men altså, mm. hvis man starter med den spanske erobringen av Sør-Amerika, så er det klart at da kan man si at store deler av Europa var med, og man la under seg store deler av verden. Ikke sant? Hele Amerika. Mm. Britene la under seg 25% av klodens overflate, mm. og 20% av verdens mennesker, altså hver femte menneske på kloden, var undersått under den britiske kronen. Mm. Og så i tillegg kom franskmennene i Nord-Afrika, litt i Asia, italienerne på Øst-Afrika, portugiserne, sånn at det var en enorm europeisk ekspansjon, som det selvsagt er veldig naturlig at veldig mange er opptatt av. Mm. Altså, Norge har skrevet 1000 bøker om krigen, var det 5 år. Mm. Og vi er fortsatt ganske opptatt av det. Ja. Og jeg vet ikke akkurat hvor mange som døde, men i hvert fall under 10.000. Husk på det, i Sudan, mm. som var under brittisk styre fra 1898 til 1956. Altså ganske mye lenger enn tyskerne var her. Bare i ett slag, 2. september 1898, da britene kom til det som da het Omdurman, eller Khartoum i dag, eller en del av Khartoum, så drepte de 11.000 i ett slag, på grunn av at de hadde overlegen militær teknologi. Samtidig gjorde britene mye bra i Sudan, det kanskje vi kommer tilbake til, men poenget at det er veldig, veldig mye i den koloniale historien som gjør at det er god grunn til at folk er opptatt av det. Mm. Både de som koloniserte. For at jeg husker på dette var jo den fortolkningen av den industrielle revolusjonen som da dominerte, den var jo veldig triumfalistisk. Mm. Jeg har også lyst til å ha et sitat av Churchill, mm. som begrunner kolonialismen som egentlig en slags moralsplikt. Mm. Å bringe sivilisasjon, handel, teknologisk fremskritt, sivilisasjon til de andre som ikke har det. Mm. Og det var helt naturlig å tenke sånn. Hvis man virkelig mente at her hadde engelskmennene brakt verden, ut av jordbrukssivilisasjonen, på grunn av deres helt spesielle egenskaper. Mm. Da kunne Lord Curzon si, som han sa, nei, jeg er Chamberlain, han er sjef for Colonial Department i en periode, den fremste rasen på verden er britene. Han gjorde en slags rase, rasistisk vurdering. Men altså, dette selvbildet var jo forståelig innenfor en sånn fortolkning av den industrielle revolusjonen. Og dette var jo da felles for den europeiske prosjektet, sånn at denne europeiske triumfalismen som da førte til at kolonialismen ble grunnet normativt, som noe positivt, av veldig mange, ikke sant? I ettertid er det noen som snakker om de tre C-ene. Mm. Det dreier seg om commerce, civilization, and Christianity. Mm. Og de færreste vil glemme det første. Altså at det også dreide seg om å underlegge seg andre områder for å tjene penger. Mm. Og det er også Churchill ganske åpen på, altså det lønner seg, som man sier. Mm. Det kan være god business. Men altså, jeg tror at det er viktig å forstå at den europeiske kolonialismen oppstod på et tidspunkt da europeerne hadde det synspunktet på hva den europeiske sivilisasjonen hadde oppnådd. Mm.
og som derfor ga denne ekspansjonen en legitimitet. Man kan like det eller ikke. Men for de som var aktive i den, og som forstod verdenshistorien på den måten, så det på en måte, om ikke akseptabel, så forståelig. Mm. Fordi at man rett og slett hadde jo teknologi som andre ikke hadde. Man kunne bygge jernbaner i andre land som de ikke kunne. Man kunne etablere utdanningssystem som de andre ikke hadde. Man kunne, og så videre, helsestasjoner. Altså, alt dette hadde man muligheter til å gjøre. Så det et av de særtrekkene ved den europeiske kolonialismen, kan du si, at den faktisk hadde en teknologi. Det hadde romerne også for øvrig, i forhold til resten av Europa på det tidspunktet. Osmansk imperium hadde ikke det på samme måte. Hadde ingen overlegen teknologi. Når det gjaldt irrigasjon. Eller. Den kunne spre teknologi som den hadde fått fra Asia rundt om i osmansk imperium, men de hadde ikke teknologisk overtak på de områdene som de erobret. Mens det hadde den europeiske kolonialismen. Med alt hva det innebærer. Av muligheter. Hvor viktig den europeiske kolonialismen var, jeg kaller det profittjag eller profittmotiv, det konkurreringen mot andre land, det å oppnå penger, for å si å bruke det uttrykket. Det tror jeg var veldig, veldig viktig, så klart. Altså, det er veldig menneskelig. Ja, pluss at kolonialismen var jo ikke et europeisk fellesprosjekt. Mm. Det veldig viktig å huske på. Det var jo bestemte grupperinger i de forskjellige landene som stod for det. Altså, Ostindiske Handelskompani var jo ikke Mr. Smith. Nei. Ikke sant? Selv om det var masse rare mennesker med i dette, så var det likevel en bestemt gruppe mennesker som etter hvert ble styrtrike, ikke sant? Mm. Og jeg mener, Cecil Rhodes representerte jo ikke England. Han representerte seg selv og andre, og han mente jo at, for øvrig, at kolonismen var en veldig fordel for England, for at hvis du ville unngå borgerkrig, start med imperialisme. Så han hadde jo også en klar strategisk overligning bak dette. Mm. Nei, det er klart at profitmotivet var helt sentralt. Mitt område, har han sagt, eller det jeg har studert mest, det er jo Nydalen og Nilområdet. Og en av grunnen til at brittene faktisk utviklet Egypt på den måten de gjorde, det var jo deres økonomisk interesse i å konvertere Egypt til en bomullsfarm på Lancashire. Skaffe seg billig, godt bomull som de selv hadde kontroll over. På grunn av borgerkrigen i USA, som gjorde det vanskeligere å hente amerikansk bomull, og på grunn av at det var langt i India. Så var det hensesmessig å hente det fra Egypt, eller mer fra Egypt. Og det samme gjorde de med Sudan. Bygde verdens største bomullsfarm i Sudan. Men ikke av hensyn til Sudan. Nei. Selv om det også var til fordel for dem, men av hensyn til seg selv. Ja, apropos det, hensyn til Sudan. Hvilken effekt fikk kolonialismen på Afrika? Altså, det er jo veldig omdiskuterte spørsmål, men hva tenker du om det? Altså, erfaringene og arven fra kolonialismen? Vel, akkurat nå så tenker jeg på alt jeg ikke har sagt. Men det er verdenshistorie på 3 timer etter oss alt nå. Ja. Men nei, altså, hva jeg tenker om det, vanskelig spørsmål, fordi at kolonialismen har jo så veldig mange ansikter. For det første er det mange forskjellige land. Britisk kolonialisme er ikke det samme som fransk kolonialisme, som portugisisk kolonialisme, eller som italiensk kolonialisme. Britisk kolonialisme har forskjellige ting i India, som det var i Nildalen, og det var forskjellig i Uganda i forhold til hva det var i Egypt, og det var forskjellig på forskjellige tidspunkt. Så det å si noe samlet om den britiske kolonialisme eller om europeisk kolonialisme, det er veldig vanskelig. Og jeg tror ikke det er ønskelig engang. For at det vil kreve en sånn forenkling at det vil bli stereotypiserende på et eller annet vis. Ja, det er jo veldig vanskelig å unngå type generaliseringer, men jeg må likevel prøve meg med, når vi gjentrekker inn samtidsdebattene som blir så relevant, og det å blir jeg kanskje litt eurosentrisk, eller bare merke kritikken kommer nok, sier sånn den at det er populært å skylde på kolonialismen for Afrikas problemer, sånn veldig generelt, altså. Og jeg kan intuitivt, når jeg har studert dette veldig nøye, se for meg at det er sikkert mange årsaker i det, men hvor mye kan ulike afrikanske land, igjen, det blir generaliserende, skylde på den kolonialismen for de problemene man ser i dag? Men generelt sett så mener jeg at
at det jo alt for enkelt å skylde på kolonialismen for problemer som enkelte afrikanske land har i dag. Det klart på enkelte problemer de har, så kan man skylde på kolonialismen. Andre problemer skyldes helt andre ting. Sånn det jo. Men samtidig så klart at, ikke sant, det noe med det å bli, altså dette kommer vi tilbake til litt større bredde, ikke sant, men det jo noe med selve det koloniale prosjektet, ikke sant, altså Frans Fanon snakker om dette, altså colonization of the mind of those, altså man koloniserer sjelen til de som koloniseres. Og i det så det klart at det ligger noe allment, som vil være et allment problem. Og der jo Nelson Mandela ganske treffende i sin selvbiografi. Jeg nevner så vidt det i boken også. Fordi at han jo på mange måter ikke positivt i det brittiske kolonisystemet, men han ser verdien av det også. Altså han har et balansert syn på mange måter. Sett fra hans synspunkt. Men, sa han, en dag han skulle til Etiopia på en konferanse mot apartheid, så satt han seg i et fly i Sør-Afrika. Og så ser han frem og sier at nei, men, det jo en svart pilot. Tør jeg dette? Er ikke det farlig? Og så satt han sånn og tenkte at hvordan er det mulig? Jeg skal nå på en konferanse mot apartheid, og jeg blir bekymret, jeg, fordi at jeg har en svart pilot. Altså, kolonialismens syn på afrikanerne hadde også interessert Nelson Mandelas sjel. Og det jo så klart en arv som mange vil være opptatt av. Ikke sant? Og som man nå forstår, etter min mening, at folk opptatt av. Apropos Etiopia, det ble ofte trukket frem at det landet aldri ble kolonalisert på samme måte som andre. Og så kan man jo diskutere om det har gått så mye bedre i Etiopia enn sammenlignbare land. Hvor relevant er det, det historiske eksempelet? Nei, jeg synes ikke det så relevant, for at poenget at land i Afrika veldig, veldig forskjellige, og Etiopia jo på mange måter selv et lite imperie, ikke sant? Et keiserdømme som har lagt under seg ulike folkegrupper. Blant annet så har de jo lagt under seg deler av Sør-Etiopia på et ganske sent tidspunkt, ikke sant? Altså, Morana folk. Så, og jeg mener, Etiopia, det ikke... Men altså, det burde ikke ha gått mye bedre i Etiopia enn mange andre land, da, hvis man skulle bruke den koloniale forklaringen. Hvis man mener at kolonismen er skylden i alt, så skulle det. Men det argumentet har vi allerede avvist. Det blir for enkelt. Og da blir det også litt for enkelt å si at å sammenligne Etiopia med andre afrikanske land, for at det så mange ulike faktorer som spinner inn. Og jeg mener, hvis du ser på det britiske koloniveldet i langs Nildalen, så vil jo, og det prøver jeg da å gjøre i boka, å analysere, og dette har jeg da, dette kan jeg nå om, for at jeg har studert det ganske grundig over mange år, og da er det veldig tydelig å se ulike både relasjoner mellom kolonimakt og kolonialisert. Altså noen steder styrer utenriksdepartementet, andre steder styrer kolonidepartementet, noen ganger styres det av folk som er gone native, som det heter, andre ganger styres det av folk som er knallharde proimperialister. Og det varierer mellom, fra tid til tid, og ikke minst varierer det ut fra hva britene er interessert i de ulike landene. Hvilken rolle de ulike landene spiller i britenes helhetlige imperiale strategi. Alt dette har betydning for hva som skjer i de forskjellige landene. Så Nordland, altså Egypt, mener jeg, gjennomgikk jo den viktigste og mest fundamentale jordbruksrevolusjonen i Egypts historie under britene. Fra å dyrke og høste en gang i året, kunne nå, da britene forlot landet, store deler av landet høste tre ganger i året. For eksempel. Fikk et skolesystem, og så masse ting som ikke eksisterte tidligere. Men samtidig så ville ikke egypterne synes at det britiske koloniperioden var noe positiv. Så det fortelles jo at folk drar til London for å spytte på graven til Lord Cromer som styrte Egypt, og som var liksom the king of Egypt fra 1883 til 1907, og gjorde masse ting i denne retningen, og moderniserte Egypt på område til område. Sånn at det å være kolonialisert er en... Ja, ikke sant. Det har veldig, veldig mange sider, da. Og jeg tenker at det er flere som har, i hvert fall dere har lest og sagt, likhetstrekk mellom vestlig sivilisasjon og kolonialisme. Jeg vil jo si at kolonialisme var, i hvert fall i moderne øyne, som jo er en farlig å gjøre, en mer en avart av den europeiske sivilisasjonen. Åpenbart en del av den, men med normative øyne, ikke en positiv del av den. Du har mye bedre historisk arv fra europeisk sivilisasjon. Hvor treffende tenker du den sammenblandingen der? Nei, den jo for
enkel, ikke sant? Men hvis du tenker deg, de første kolonialistene, de trakket den parallellen helt bevisst. Ikke sant? De spredde den vestlige sivilisasjonen fordi at det var det som var kolonialismens oppgave. Det var sånn det begrunnet den. Commerce, civilization, Christianity. Og noen av de som var imot den vestlige kolonialismen, de oppfattet det som en del av den vestlige sivilisasjonen. Ikke sant? Islamistiske og grupperinger, for eksempel, eller hindu-fundamentalistiske grupperinger, ville jo oppfatte kolonialismen som nettopp et kjennetegn på denne sivilisasjonen, som ikke hadde noen verdier som man egentlig kunne implementere eller se opp til. Men så på den andre siden så hadde den sterke kritikken i Vesten selv mot kolonialismen. Altså, de oppfatter jo ikke den som representativ for den vestlige sivilisasjonen, men tvert imot som representativ for enkelte grupper i ulike land. Sånn, hele den antiimperialistiske opinionen i Europa oppfattet ikke dette som synonymt med den vestlige sivilisasjonen. Ja, det er jo et poeng som jeg leste av Bernard Lew, som nettopp trakk fram det, altså kjent islamforsker, med at kritikk av kolonialisme, kritikk av slaveri og rasisme, det særegne i europeisk historie, hvis du sammenligner da, er jo at det var nettopp disse begrepene kom i Europa som en kritikk av det vi holdt på med. Ja, det, akkurat der er jeg helt enig med Bernard Lew. Det er klart at dette var en tradisjon, og dette var en politisk kritikk som først og fremst vokste fram i Europa, men også i land i Asia og Afrika, men som var alliert med Europa. Dette hadde jo faktisk veldig mye med den kommunistiske internasjonalen å gjøre, ikke sant? Som jo etablerte et internasjonalt nettverk av antiimperialistiske kommunistiske organisasjoner, som jo nettopp så på dette som ikke vestlig, men som kapitalistisk, eller som noe som enkelte grupperinger tjente på, mens flertallet tapte på det. Det var jo det som da var retorikken, ikke sant? Sikkert ikke helt rett, men det var det som var retorikk. Og det var også sånn at mange av de som var mot kolonialismen, som Nyerere, Nehru i India, Nyerere i Tanzania, og alle disse ulike statslederne etter krigen, det var veldig for den vestlige sivilisasjonsverdier, men det var mot koloniale systemet. De ville ha valg, de ville ha parlamentarisk system, de ville ha flerpartisystem. Sånn at denne ideen om at kolonialisme og vestlig sivilisasjon er det samme, det er jo en ny idé, egentlig. Altså, og den er veldig gammel. Altså, man gjentar Churchills versjon av hva den dreide seg om, men en versjon som historikere jo for lenge siden har forlatt, egentlig. Fordi at den vestlige sivilisasjonen er, som du sier, mye, mye mer mangfoldig. Jeg tenker jo også at vi kommer stadig tilbake til denne catchwordet at fortiden er ikke det den var. Og du tar jo også fram i boken, eller diskuterer litt Norges rolle i kolonialismen, rett og slett fordi at det er blitt en samtidsdebatt. Men det er jo ikke helt åpenbart om Norge, som var i union med Danmark og Sverige, skal forstå som blant de utnyttet, altså en koloni selv, eller en del av de som kolonialiserte. Hva tenker du? Nei, jeg har en definisjon av kolonialisme der, for at igjen, så, som du vet, så må man prøve å definere hva er det man snakker om. For at man skal ha en meningsfull undersøking av et fenomen, og egentlig også for å kunne snakke om det. Og jeg mener at hvis man beskriver Norge som en kolonimakt, så må man ha en definisjon av kolonialisme som går omtrent sånn at en hvit person fra Europa som utbytter folk i den ikke-europeiske verden, er en del av det kolonialsystemet. Men jeg mener at det er en veldig dårlig definisjon for å forstå et historisk fenomen. For at vi snakker her om stater og tunge økonomiske grupperinger som organiserer et system på verdensplan med noen som er kolonimakter og som da har et system for å utnytte store deler av verden til sitt fordel. Og det kan ikke sammenlignes med en norsk skipper her og en slavehandler der eller Mølen på Mølen, altså, eller noen kapitalister som investerer i Mosambik for å tjene penger på billig svart arbeidskraft. Det er ikke sammenlignbart, etter min mening. Det er ikke hensynsmessig å definere det sånn. I tillegg så er det jo sånn at Norge, vil vel de fleste historikere si, i hvert fall inntil nå, etter 1536, 1537, og etter Kristian den tredje, jo definerte Norge som et len omtrent på lik linje med Fyn, og innførte dans som språk, et lynrike, så er det urimelig
å beskrive Norge som en kolonimakt, for at, hva betyr det da for alle de som allierte seg med brittene rundt om i verden? Mm. Ble de da kolonimakter også? Mm. Brittene styrte jo gjennom indirekte styre, ikke sant? Det var 200 britter som styrte hele Nigeria, ikke sant? 20 millioner mennesker. De klarte ikke det uten å samarbeide med et drøss av nigerianere. Mm. Indirect rule, som de kalte det. Mm. Betød det at de da ble kolonialister? Nei. Man er nødt til å ha en definisjon av begrepet som ikke utvisker, så å si, eller gjør det umulig å, det som gjør det umulig å få fatt på hva som er det særegne med den historiske epoken. Mm. Det bare minner meg om at det er en omfattende debatt i norsk historie også, om Norge ble utnyttet, eller hvor mye ble utnyttet av Danmark, eller motsatt, var det vår vei inn til kunnskap til kontinentet. Det kunne vi også holdt på lenge med. Men tiden går som sagt fort i hyggelig lag, og verdenshistorie betyr jo også moderne historie. Så jeg tenker at vi skal bevege oss videre til USA. Du har jo også et kapittel om USA, naturlig nok, og jeg bare tenkte bare starte med 1776. Det må jo være et eksempel på ideenes betydning i verdenshistorien, uavhengighetserklæringen og fremveksten av USA. Hvor viktig vil du si at den uavhengighetserklæringen var for moderne historie? Ja, i det perspektivet vi snakket om i sted, så er den helt avgjørende, fordi at det var jo paradoksalt nok britter i det som skulle bli USA, så var de første som beseiret det britiske imperiet på slagmarken. Mm. Sånn at dette ble jo alltid et call to arms, så å si. For folk som er mot europeisk imperialisme mange steder, ikke sant? Når amerikanerne kunne gjøre det, så hvorfor kan ikke vi også gjøre det? Det er jo ikke skrevet i stjernen at dette er et system som man skal akseptere. Mm. Og ikke minst det fikk det stor betydning for amerikanernes selvforståelse. Ja. Som en city on the hill og alt det der, ikke sant? At de har en misjon. Og det er en anti-imperialistisk misjon. Mm. Og den realiserte de i 1776. Pluss mange andre konsekvenser. Så ja, den 1776, særlig i et sånt koloniperspektiv, og vi skal sikkert snakke om det etterpå, hvis vi følger boka, altså med Woodrow Wilson og USAs rolle viser vi engelsk imperie, og demontering av europeisk imperialisme, så var dette et signal om hva som skulle komme, kan du si. Du nevnte jo at, og som sikkert de fleste kjenner til, at de amerikanske koloniene slo jo britiske stormakten, og det er jo skrevet en del om det også, men bare for igjen for å oppsummere de store linjene her, det var jo ikke åpenbart at det skulle skje. Det må jo ha vært en ekstremt stor overraskelse, særlig for den britiske kongemakten og herren. Men de var vel arrogante. Mm. Altså, det er ikke første og siste som er det. Nei. Alt tyder på at de kjørte på, sånn heter, uten å sense ordentlig hvor sterkt motstanden ville bli og effektiviteten av motstanden. Mm. Sånn at det kom jo som det var et historisk nederlag, så klart, for det britiske imperiet, selv om de da jo nådde toppen mye senere. Mm. I tillegg så fikk de jo god hjelp av franskmennene på en del. Ja. Sikkert noen takk for sist. Så. Ja. Men apropos det siste du sa der, så hvis vi går 100 år frem, 1876, så er jo USA allerede blitt, hvis du måler på input og sånn, som industrinasjon, verdens største økonomi. Hvordan i all verden skjedde det? Ja, det er jo veldig interessant, fordi at USA, ja, jeg tror til og med 1871, som er USA, blitt verdens største økonomi. Nettopp. Altså det året som Tyskland ble samlet. Og hvis man ser på den amerikanske, altså grunnlaget for den amerikanske økonomien, er jo først og fremst, sånn som jeg leser, da, en ressurstilgang som er helt enestående. For det første så startet jo den industrielle revolusjonen i England før i USA, før dampmaskinen, ved at de var i stand til å utnytte alle disse elvene på østkysten, som var omtrent veldig lik elvesystemet, sånn som det var i England. Når det hadde drivkraften for tekstilindustrien. Det her var begrepet New England. New England, blant annet, ja. Som minnet veldig om England. Liksom. Og så hadde du da svære områder hvor du kunne dyrke bomull. Og det kjøpte seg jo Louisiana, ikke sant, for en slik og ingenting. Og det hadde billig arbeidskraft på grunn av slaveriet. Sånn at i motsetning til engelskmenn som måtte helt til India for å hente billig bomull, så hadde de billig
bomull produsert i USA, og de hadde drivkraften for å kunne drive maskinen i USA. Altså, de hadde hele kjeden, så å si, lokalt. Noe engelskmenn ikke hadde. Når kull kom, så hadde de masse med kull. Når oljen kom, var de som oppdaget olje, da masse olje, de ble verdens største oljeprodusent. Sånn at de hadde... Og hvis man da snakker om de 19- og 20. årene som kraftkildenes årene, eller kraftens årene, så klart da hadde amerikanerne naturmessige forutsetninger som ikke noe annet land hadde i samme grad. Og så fant de gull. Sånn at både innenfor jordbrukssektoren, innenfor industrisektoren, på grunn av så var de i stand til å utvikle en økonomi på nasjonal plan som var så sterk at altså de, i 1871 så kunne det bli verdens største økonomi uten at de hadde noen kolonier utenfor sine egne grenser. Selv noen, mange vil si at USAs tidlige historie er den eneste lang koloniseringshistorie av indianere og sånt, men altså eksternt utenfor det skulle bli USAs grenser, så var jo ikke England, nei, USA en kolonimakt å snakke om. Men vi snakker likevel om et amerikansk imperium som er brukt i mange sammenhenger. Hvordan skal vi forstå det begrepet? Er det et hensiktsmessig begrep? Ja, jeg mener det. Og det er det som er litt interessant da, fordi at, altså, at USA ble et imperie på grunnlag av styrken til nasjonal økonomi. Altså det ble et imperie, altså mens brittenes imperiebygging jo var en imperiebygging som hadde basert seg på langvarig utnytting eller utbytting av andre områder før det virkelig ble et imperie, så var jo, hadde amerikanerne bygd seg opp i veldig stor grad ved hjelp av egen maskin, så å si, i det øyeblikket. Det ble et virkelig globalt imperie. Lenge så var imperiebegrepet i USA oppfattet veldig politisk. Det var venstresidens begrep. Derfor var det heller ikke akseptabelt innenfor forskningen, fordi at det ble oppfattet som normativt. Men etter hvert så har jo begrepet fått oppslutning for alle mulige slags politiske retninger. Niall Ferguson, som du vet, er jo en ihuga tilhenger av begrepet USA-imperiet. Og han mener at det må være mer av det. For han oppfatter USA-imperiet som en god ting. Som en good force in the world, som han sier. Så både Noam Chomsky og Niall Ferguson på hver sin side sier at USA-imperiet er et ok begrep. Og jeg mener jo at det er et godt deskriptivt begrep for å kunne beskrive hva som jo er et faktum. At her har du en makt som dominerer verden på en måte som veldig få andre imperier har gjort tidligere i historien. Så hvis du bare kaller det en stormakt eller en supermakt, så går det glipp, etter min mening, nettopp av å plassere USA i denne lange linjen av imperiebygging. Hvis vi ser USA gjennom 1900-tallet, særlig da opp mot 1990, kan man ikke da rett og slett si at det er ingen annet imperium som på samme måte som USA har dominert verden, menneskene som er der. Det ville jo også vært naturlig siden det er såpass nyere tid og kommunikasjonslinjene også er mye sterkere. Men hvis man ser USA på høyden av sin makt da i 1990-årene, så var det jo knapt et menneske i verden som ikke kjente til USA, for å si det sånn. Og det tror jeg ikke det er nå heller. Nei, ikke sant? Jeg tror det kanskje er mer nå, ja. Nettopp. Altså når det gjelder å kjenne til, altså fordi at det har jo noe med fremveksten av den moderne teknologien å gjøre, og disse fem store... Du har rett i det. Det jeg egentlig tenkte som ikke formulerte var med den relative makten USA hadde i 1990 i forhold til andre, før Kina virkelig hadde... Vi kan jo komme litt inn på det. Sovjetunionen var over... Men det kan jo også være litt interessant å spørre om før vi hopper bukket over det. Hvorfor vant USA den kalde krigen? Altså, Sovjetunionen og Russland også hadde jo enorme tilganger på ressurser. Ja, og dette ble en lang diskusjon. Nei, det er helt stort. Fordi at... altså... Men var det gitt at USA og Vesten måtte vinne? Nei, overhovedet ikke, etter min mening. Mm. Men dette har jo også en historie her, ikke sant? For at det som skjedde var jo at amerikanerne... som sagt, hadde denne antiimperialistiske historien som startet med seieren over britene i 1776. Og så hadde jo også amerikanerne den rollen i det 20. århundre at de stod var helt avgjørende i at det tyske imperiet kollapset og led nedlag,
og det japanske imperiet I 2. verdenskrig. USA og Sovjetunionen I allianse. Men ikke minst riktig på USA. Og USA spilte en helt avgjørende, men etter min mening, underkjent rolle I å demontere det europeiske kolonisystemet. Uten USA så ville ikke India blitt selvstendig så fort, for at, som vi vet, USA ga brittene støtten av 2. verdenskrig under forutsetning av at Churchill lovte at India skulle få selvstendighet etter krigen. Hvorfor var det så viktig for amerikanerne? Var det ideologi? Var det egeninteresse? Nei, det var klart det var først og fremst egeninteresse, men det var også ideologi. Mm. Fordi at amerikanerne med verdens største økonomi, hvorfor skulle de akseptere at brittiske kolonier som var brittiske, altså brittene som var bankrott etter 2. verdenskrig, som skyldte amerikanerne penger til over pipa, hvorfor skulle USA akseptere at de hadde en slags preferential, altså en fordelaktig handelsforbindelse med India eller med Afrika? Det var jo helt ulogisk at verdens største økonomiske makt skulle akseptere en sånn vridning av konkurranseforholdene. Sånn at altså USA hadde faktisk en, altså hatt en veldig viktig rolle I å bekjempe det 20. århundres imperiemakter. Og det ga da også USA en posisjon I verden som ikke var uten betydning når du skulle prøve å bekjempe Sovjetunionen. Som jo også hadde en posisjon I verden som en motstander av europeisk imperialisme og europeisk kolonialisme. Og dette var jo en kamp om hearts and minds også, ikke sant? Så på grunn av at amerikanerne hadde denne rollen, som var faktisk, og ikke minst hadde dette selvbildet, om at de var en slags frihetens forkjemper, og brukte det som argument for å etablere seg selv som et imperie, så kunne de da altså bygge opp en hel ny verdensorden etter den andre verdenskrig, som veldig, veldig viktig, tror jeg, for at man vant den kalde krigen. Sånn, amerikanerne før krigen var slutt etablerte Bretton Woods verdensbanken. 1945, I det året krigen var slutt etablerte de FN I New York betalte amerikanerne. Og de som har lest boka til Odd Carsten Tveit vet jo at amerikanerne bestemte veldig mye om hvordan det skulle skje. De forlangte jo blant annet å overvåke hva som skjedde der og Trygve de aksepterte det. altså I FN-bygningen. De etablerte Truman Doctrine, CIA 1947, det etablerte og fikk oppslutning om menneskerettighetene, altså en universell erklæring om menneskerettighetene 1948. NATO og det internasjonale bistandssystemet etablerte 1949. Altså på område etter område etablerte de ordninger som fikk fundamental betydning for hvordan hele diskusjonen om utvikling I verden og om rettferdighet I verden skulle føres. Og hvor amerikanerne spilte en veldig viktig og sentral rolle. Så det hadde altså en de hadde en ideologisk profil og en selviscenesettelse som I forhold til andre imperiemakter var helt uovertruffen. Det kunne være fristende å spørre deg om hvorfor kommunismen feilet, Sovjetunionen falt også, men det kan, hvis du kan oppsummere det på et minutt så kanskje, men jeg tenker jo også at den kommunistiske revolusjonen I 1917 og måten det preger på 1900-tallet kunne hatt et element med I en verdenshistorie altså så videre, altså hvor sentral det var den kommunistiske revolusjonen og hvordan en ganske liten gjeng bolsjeviker eller hva man skulle kalle det greide å dominere Sovjetunionen og nærmest da konkurrere. Det ganske det, om ikke et under, så ganske særegent imponerende det også. Veldig imponerende, og det klart at igjen det hadde ikke vært noe problem med å begrunne at det burde vært med I en verdenshistorie, men igjen, så I og med at jeg har vært opptatt av forholdet mellom Vesten, Europa og Asia, så blir det litt på siden. Mm. Så ja, jeg bare bestemte meg for at heller ikke det skulle jeg skrive noe særlig om. Det sier litt om hva du må prioritere. men det kommer inn da I diskusjonen om USAs agering etter 2. verdenskrig. Mm. Og jeg mener det må nesten fortelle for at både du og jeg har jo studert etter det jeg forstod I det britiske utenriksdepartementets arkiver Kew Gardens anbefales ja, helt enig og jeg har også vært på Princeton og studert arkivene til John Foster Dulles og John Foster Dulles var utenriksminister I USA under den kalde krigen og han var en av de som orchestrated hvordan de klarte å lure brittene I forbindelse med Suez Men der lå det også et veldig interessant brev
notat angående Sovjetunionen. Fordi at Sovjetunionen kom inn i Egypt, ikke sant, ved å de skulle bygge Aswan-dammen. Og mange oppfattet det som et totalt katastrofalt nederlag på USA. Å slippe Sovjetunionen inn i Egypt på den måten, er ikke det samme som å gi Sovjetunionen carte blanche i Afrika? Det var kritikken. Og så sier Dulles at kan godt hende det, på kort sikt. Bare vent. På lang sikt, de vil påta seg av for mange forpliktelser. Så de kommer ikke til å knekke nakken på det. Og etter noen år så kommer egypterne til å bli så misfornøyd med dem at de ber dem dra. Vi må ha is i magen. Tenke langsiktig. Og han hadde helt rett. Det var akkurat det som skjedde. Ja, vi må bevege oss litt raskt fremover her hvis vi skal nå klokken 10, og det har jeg lyst til å nå. Du har jo for så vidt vært også inne i debatt om forholdet mellom USA og Kina. Vi sa vi skulle komme litt tilbake til det, men det er jo den dominerende samtidshistorien nå, forholdet mellom USA og Kina. Og er vi nå vitne til en ny kald krig? Mange bruker det begrepet. Ja, jeg er imot det begrepet. Jeg mener at det er sånn historisk parallell som ikke er særlig hensynsmessig. Det er naturlig å søke den type mønstre som mennesker som er... Ja, men altså, ja. Hvis, altså jeg mener, husk på... Jeg sier ikke at det er rett, jeg bare sier at det er veldig naturlig at folk... Veldig naturlig, men jeg mener, det er sånne paralleller som nettopp det at det er naturlig gjør at det er ekstra viktig å være på vakt, hvis man skal tenke forskningsmessig. Ja. For at, igjen, dette er da en konvensjon, det er en slags samtidsidé, som er veldig lett å ty til, men som jeg tror forkludrer mer enn det oppklarer. Fordi at kampen mellom USA og Sovjet, det var jo en ideologisk kamp. Mange allierte rundt om i hele verden. Altså en veldig komplisert affære med en helt spesiell historie. Du hadde Warszawa-pakten, altså du hadde proxy wars her og der, ikke sant? Sovjet hadde baser over store deler av verden. Altså alt var helt forskjellig etter min mening. Nå er det ingen ideologisk krig på den måten. USA, nei, Kina har ingen base, bortsett fra en liten base i Somalia. Har ingen alliert på samme måte som Sovjetunionen. Men det er selvfølgelig ekstremt mye sterkere økonomisk. Så det betyr at dynamikken i forhold mellom USA og Kina vil være helt annerledes enn dynamikken var i forhold mellom USA og Sovjetunionen, etter min mening. Og derfor er begrepet ikke hensynsmessig. Nettopp. Og mange har jo pekt på at det 21. århundre kan bli Kinas århundre. Du har jo pekt på at du mener at USA er bedre posisjonert enn Kina. Ja, altså det jeg sier er at ikke sant, fortolkninger av USA, altså denne boka handler også mye om fortolkningshistorie. Og fortolkninger av USA har jo vært veldig klare egentlig, både på den såkalte høyre-venstre-siden, om at USA-imperiet har sett sine beste dager, og at det er ferdig med kollaps. Eller noen sammenligner det med det osmanske imperiet på 1800-tallet som Europas eller verdens syke mann, ikke sant? Så det jeg har sagt er at det er ikke noen grunn til å tro at det amerikanske imperiet er i ferd med å bryte sammen. Hvor lenge det vil være, det er det så klart umulig å si. Men gitt deres økonomiske styrke, gitt deres militære styrke, gitt deres enorme kulturelle kapital, gitt deres etterretningssystem over hele verden, gitt deres dominans over verdenshavene, gitt Facebook, Google, Amazon, Microsoft, altså alle disse selskapene som kontrollerer og bestemmer eller influerer våre liv på en helt annen måte enn noe annet selskap i hele verdenshistorien, så skulle det plutselig være ferdig med å kollapse. Jeg tror ikke det. Jeg tror at man overdriver og setter seg blind på denne polariseringen mellom, eller kampen mellom republikanske og demokratiske partier i Washington, som er alvorlig nok for all del. Det har gjort det vanskelig å etablere eller vedta en infrastrukturplan, for eksempel. Det er mange problemer med det, men imperiet, altså det finnes ikke noe annet imperie i verdenshistorien som har like mange venner som USA. NATO, hvor mange består det av nå? 30 land? Ja, 28, 29, ikke det? I hvert fall 29. Det var 12, nå er det 29. 29 land. Osmannerne hadde jo fiender overalt. Lå i krig med Sovjet hele tiden. Britene, 1700-tallet, var jo ikke noe annet enn et langt århundre med krig med Frankrike. Og så med krig med Tyskland i 20. århundre. Ingen allierte. Kina har jo ingen kulturell kapital utover i verden. I særlig grad hadde hun det maoismen, men ikke nå. Altså, noen oppfatter kanskje at den autoritære kapitalismen som de har, statskapitalismen de har, kan være attraktiv. Men
det ikke noe, det ikke noe kulturell kapital, sånn som amerikanere har fortsatt. Mm. Så jeg mener at til tross for alle de ekstreme problemene I USA internt, med økt forskjell mellom rik og fattig, mm. det jeg mener jeg den største problemet I lang løp. Mm. Jeg så akkurat nå at Federal Reserve har regnet ut at milliardærene I USA eier dobbelt så mye som 50% av befolkningen. Mm. Ikke sant? Da har det et problem. Mm. Og antall hjemløse bare øker og sånn. Mens forholdet mellom hvite og svarte og meksikanere, det tror jeg et helt annet problem, og mye mindre problematisk og lettere å håndtere. Og du kan si at det et, sånn som jeg prøver å argumentere for I boka, eller sånn som jeg mener rett, at USA på mange måter et multikulturelt imperie, I den forstand at forsvarsministeren nå svart. Mm. Viseministeren nå afroamerikaner. Mm. Visepresidenten, mener jeg. Altså, du har fått et statssystem som selvsagt behandler folk forskjellig, men som likevel framstår I forhold til nesten alle andre land I verden, som mer kosmopolitisk eller multietnisk enn noe annet land. Mm. Og det vil jo, tror jeg, også kunne være å bli oppfattet som en slags konkurransemessig fortrinn I forhold til for eksempel Kina, som jo ekstremt ensartet på det området der. Ja, det vanskelig å vurdere hva som skjer I samtiden og predikere for fremtiden, men jeg tror vi skal ta og gå videre til et lite avbrudd før vi går inn for landing med det siste kapittel som går på klima og vær. Hvordan det? Du har jo skrevet og mye om det, både hvordan klima faktisk har forandret seg og hvordan det blir fortolket, ikke minst. Men kan du bare si litt om... Vi skal til Maya... Og klippet nå. Ja, det et lite klipp fra Maya-sivilisasjonen I Sør-Amerika, eller dette tatt fra Yucatán-halvøya I Mexico, som da handler om hvordan klima har endret seg historisk I dette området. Mm. Og fra filmen En reise I vannets fremtid. Mm. Rett etter filmen så skal vi ta og diskutere litt mer om klima, og så skal vi også ta noen spørsmål, og så skal vi være ferdige til 10:00. Men kjør filmen. I en økologisk park, ikke langt fra rekken av badehoteller på Playa des Maya, gjenskapes Maya-sivilisasjonens historie. Som turistattraksjon, men også som en advarsel til fremtiden. Sivilisasjonen bestod I 1200 år. På det meste omfattet den et svært landområde, fra Guatemala I sør til Mexico I nord. Over 40 byer og til sammen 2 millioner mennesker. Nå mener flere og flere forskere at det var endringer I klima og vannlandskap I samspill med en rekke andre sosiale og kulturelle forhold som førte til at sentrale deler av denne sivilisasjonen kollapset. Maya-sivilisasjons jordbruk og maktstruktur var I stor grad basert på kunstige dammer fylt av regnvann. Da regnet forsvant flere år på rad for omtrent 1200 år siden, ga det støte til en prosess som til slutt bidro til at sentrene sør for Yucatán-halvøya ble oppgitt. Og jungelen slukte dem. Men her, på Yucatán-halvøya, overlevde den I svekket utgave. I sentrum står pyramiden I Chichen Itza. Navnet betyr munnen til vanntålmannens brønn. Det understreker vannets økonomiske og kulturelle betydning. Her, rundt Chichen Itza, overlevde deler av Maya-sivilisasjonen.
Her var vannlandskapet annerledes. De hadde cenoter. Dette en slik cenote. En naturlig synkebrønn. Her var det ingen overflateelver, Mayan og Knutnytte. Heller ingen sjøer. Og de levde i en halvørken. Redningen var 3000 slike permanente vannhull. Cenoter unike for Yucatan. Og har vært for Yucatan hva Nilen har vært for Egypt. Brønnene oppstod der porøs kalksteinjord raste sammen. Det lett å forstå at dette ble religiøse kultsteder. De ble oppfattet som jordens mage og som de våte dørene til underverdenens regnguder. Derfor ble de også brukt som offerplasser, særlig for å blidgjøre regnguden. Mennesker ble dyttet ned i brønnene for aldri å bli sett mer. Brønnene nemlig de synlige delene av et omfattende underjordisk vannnettverk. Dette inngangen til et enormt elvesystem som ligger under bakken. Det strekker seg mil på mil inn under Yucatan-halvøya. Disse underjordiske elvene garanterte at det alltid var vann i brønnene. Men før isen smeltet, etter siste istid, var dette tørre grotter. Det vet vi fordi stalaktittene som vi ser forutsatte tørr luft for å vokse. Da isen smeltet, steg havet, og grottene ble gradvis fylt av vann. Maya-sivilisasjonen et eksempel på hvordan endringer i vannlandskap har hatt enorm betydning for samfunnsutvikling. Spørsmålet vil det moderne samfunn være bedre i stand til å håndtere vannets troløshet? Velkommen tilbake. Vi prater her om verdenshistorie, og vi nærmer oss faktisk 3 timer, Terje, så vi har 20 minutter igjen, det vil si vi har et kvarter igjen. Og vi skal gjøre 2 ting på det kvarteret. Vi skal snakke litt om klima, som jo nå har blitt noe som veldig mange mennesker av åpenbare grunner veldig opptatt av. Så skal vi ta noen spørsmål helt på slutten, men du vil jo et helt kapittel i boken, altså verdenshistorie, om klima. Og hvis du skal si litt om hvordan ulike menneskers samfunnsforhold til klima og vær har vært, hva vil du si da? Altså, det er kanskje 3 ting som jeg er førstens opptatt av. Det ene som jeg har vært inne på tidligere. Hvor raskt så mange ble opptatt av klimamessige endringer. Og jeg har oppdaget det etter at folk reiste i Desoto, husker jeg. Og da traff jeg en dame som åpenbart aldri hadde gått på skole. Og som snakket om dårlig vær. Men det var ikke lenger dårlig vær. Det var klima. Mm. Global warming. Mm. Og, det samme er overalt. I Sør-Afrika, er det ikke det? Ja, samme overalt. Og jeg hadde gjort det samme 10 år tidligere. Ingen snakket om det. Men nå snakket alle om det. Mm. Og som historiker er klart at sånne endringsskifter i hvordan man oppfatter menneskets forhold til naturen veldig interessant. Mm. For det betyr at plutselig så ble altså menneske gjort til den som kunne påvirke klima. Og det jo en helt ny idé, ikke sant? Som blitt bevist. Altså, nå jo alle enige om at mennesket påvirker klima på forskjellige måter. Mm. Men den kunnskapen, den ny. Mm. Og oppslutningen om den kunnskapen er også dramatisk, og derfor veldig interessant historisk. Mm. Og det det ene jeg har opptatt av, at hvordan fra å være liksom gudenes verk, ja, til å bli naturens verk i en periode da man var veldig opptatt av naturvitenskap og sånt.
til nå blir et produkt av menneskets handlinger. Det en veldig dramatisk endring, som jeg tenker meg har betydning for religionens posisjon rundt om i verden. Jeg har ikke studert det spesielt, men det veldig interessant, fordi at i de aller fleste religionene så det sånn at det Gud, eller gudene, som værets hersker. Det en av grunnene til at gudene trengs. Nå de detronisert. For det mennesket som bestemmer. Hva betyr det for religion? Og hva betyr det for politikken? Det sånne ting jeg opptatt av da. Mer enn klimapolitikken, for å si det sånn. Men det ikke noen grunn til å tolke deg dit hen at det noe tvil om at vi står overfor veldig sterke utfordringer og menneskeskapte klimaendringer. Altså det er vanskelig å ikke si at det et veldig sterk konsensus blant de som presumptivt skal ha peiling på det her. At det det vi står overfor, at det liksom det vi må forholde oss til. Altså, jeg diskuterer ikke det hele tatt, egentlig, bortsett fra at jeg sier at klima blir så klart påvirket av mennesket, og har alltid blitt det, og blir det nå i større grad, og CO2-utslipp et problem, og at her må man handle. Samtidig så jeg også like tydelig på at naturen spiller en rolle, ulike krefter i naturen. Jeg mener, alle vet jo at vann for eksempel en utrolig viktig drivhusgass i forhold til CO2, men det betyr ikke at CO2 ikke har en veldig, veldig viktig betydning. Men dette kompliserte naturvitenskapelige spørsmål som jeg diskuterer litt mer i en annen bok, men det noe så. Men altså her det mer, altså det jeg opptatt av her, det dette skiftet i menneskets posisjon vis-à-vis naturen i forhold til hva som har vært historisk. Altså hva betyr det for politikken? Når dårlig vær kan føre til at man avsetter en statsminister. For at det må jo være konsekvensen. Hvis politikken har ansvar for klimaendringer, og når isbrennet smelter og sånn, så har det så klart også at vi endrer det, han har sagt, innflytelse på det været man har. Og hva vil det bety for politikken? Det mener jeg veldig interessant. Ikke sant? Det et annet aspekt også her, som vi var inne på helt i begynnelsen, om den om at vi altså, ja, globalisering og mangel på bedre begrep, at verden blitt mer knyttet sammen, og også det faktum at, ja, slik som jeg forstår det, CO2-utslipp en plass på kloden får effekt en helt annen plass på kloden, som skal vi tro, og det det jo god grunn til, på vitenskapen, så vi alle knyttet sammen her. På hvilken måte spiller det inn, tenker du? Det har vel aldri sett noen lignende historiske eksempler på. Nei, det jeg helt enig, og her knyttes mennesker sammen, ikke bare på grunn av det, men også på grunn av naturen som fenomen knytter jo menneskeheten sammen. Mm. Hvis du tenker på den hydrologiske sirkelen, for eksempel, som jeg er litt spesielt opptatt av, så vet jo alle at det vannet som dette nede i Oslo Møre kan ha vært i Beijing for 2 år siden, eller var i badekaret til dronning Kleopatra. For at vannet går jo en evig sirkel hele tiden, og omslutter hele kloden i dette enorme skysystemet og fordempning fra hav og så videre og så videre. Sånn at, ja, naturen og klima knytter mennesket sammen, samtidig som det knytter sammen mennesket på måter som dypt urettferdige. Fordi at dette klima arter seg veldig forskjellig fra land til land, og fra område til område, fra tidspunkt til tidspunkt. Og alle, så vi ikke samme båt. Det likevel, altså, og folk får misforstå meg rett, eller ta det for det det er. Det er jo en ting, og det er alltid farlig å si det på den måten. Men som forsker og som historiker, hva tenker du? Jeg tenker at det er noe bekymringsfullt, den debatten som går omkring klimaendringer også, som går sånn at hvis du stiller noen spørsmål ved det her, hvis du tviler litt, eller det var kanskje Gro Harlem Brundtland som sa at det var umoralsk å tvile på det her. Jeg trodde det var noe av det første grunnleggende tingene du skulle gjøre som forsker var å stille spørsmål til på det. Det er et eller annet her som bekymrer meg med hele den debatten og måten den foregår på også. Jeg vet ikke, du har jo studert veldig mye klimageografi opp gjennom år. Hva tenker du om den debatten? Jo, jeg jo enig i det. Altså, fordi at innenfor forskningen, så det sånn at man nettopp skal stille spørsmål ved alt. Og det at mange mener det samme er jo ikke noe argument for at noe rett. Jeg mener, hvis Einstein hadde skulle hatt
underskriftskampanje for sin relativitetsteori I sin tid, så ville han ikke fått noen. Eller Copernicus. Ingen. Så det at mange støtter noe, jo ikke et tegn på at noe rett. Men det heller ikke et tegn på at noe galt. Sånn at det at det stor konsensus om dette, jo I og for seg ikke et... Altså, det interessant, det viktig, og det åpenbart at forskningen har kommet mye, mye lenger nå enn det den var for bare kort tid siden, når det egentlig forstår hva som skjer med klima rundt om I verden. Mm. Det vanskeligere å predisere om hva som kommer til å skje I fremtiden, så klart. Men man har samtidig kommet kort, ikke sant? Fordi at når det gjelder for eksempel hvor mye det vil regne I Nildalen, da, det ingen som enige om. Vil det komme mer nedbør I Etiopia eller mindre? Mer nedbør eller mindre Etiopia, nedbør I Uganda? Altså det vet man ikke, sånn at kunnskapen jo samtidig veldig begrenset. Mm. Og det naturlig, for at dette kompliserte prosesser, og forskningen pågått kort tid. Ikke sant. Og derfor så må man jo selvsagt stille kritiske spørsmål, og det å oppfatte kritiske spørsmål som det samme som man mot at man skal redusere CO2-utslipp og gjøre noe alvorlig med det, det jo veldig uheldig. Ja, det går litt om inn I den samme diskusjonen om normativ og deskriptiv forhold til menneskerettigheter og så videre. Altså, jeg tenker jo sånn at som politiker så har du et ansvar å følge det vitenskapelige konsensusen, I hvert fall et stykke på vei, men som forsker så burde du ha ansvar for å stille de kritiske spørsmålene. Nettopp, det veldig stor forskjell på politikk og forskning her. Ja. For at forskning, hele prosjektet jo å stille spørsmål. Og det jo noe av det som problemet ved de amerikanske universiteter, apropos USAs fremtid. Mm. Noe som virkelig bekymringsfullt, etter min mening, det jo den politiseringen og den ideologiseringen som foregår på amerikanske universiteter. Mm. Hva har det å si for forskningens kvalitet I det lange løpet? Ja, hvis du skal bytte ut truth med social justice, så får du et problem. Ja, eller det en form for normativ... Spissformulert. Ja, men det, ikke sant, uansett hvilket normativt prosjekt du har, ikke sant, om det for liberale verdier, ikke sant? Det ikke noe I prinsippet bedre det. Ikke sant? For at forskning å utforske det som å utfordre det som anerkjent som rett. Mm. Og så det å utforske det som andre folk har gjort. Det jo det som forskningens prosjekt. Ja, og apropos spørsmål så tenker jeg at vi skal ta noen før vi går mot slutten og apropos så dette med kontroversielle spørsmål, det flere som har stilt det og lurer på Terje, hvorfor du ble oppfattet som kontroversiell I den grad du deler den oppfattelsen at du ble det? Ja, jeg vet ikke om jeg ble oppfattet så kontroversielt. Du skaper I hvert fall stor antagonisme blant mange. Ja, altså nå mener jeg da at det å skrive eller det å drive forskning som ikke blir diskutert det som å være en stand-up komiker som lager vitser som ingen ler av. Mm. Fordi at hvis du ikke fremtvinger motforestillinger så betyr jo det at du ikke har funnet ut noe nytt. Eller du har ikke noe originalt å komme med. Mm. Det betyr ikke at det jeg gjør noe bra eller noe sånt. Altså, eller en verdiforteller for så vidt. Men det har I hvert fall skapt diskusjon ofte. Men det ikke fordi at jeg ønsker å være kontroversiell. Nå blir det meg her, men tvert imot, jeg ønsker å være Men jeg har litt den ideen, den oppfattningen av forskning, da, det det som mitt problem. Mm. At forskning ikke politikkens fortsett som andre midler. Det har jeg sagt så lenge jeg har holdt på med dette her. Og jeg prøver å være uavhengig. Og jeg prøver å skrive det som jeg finner ut, uansett hva folk måtte mene. Mm. Enkelt, det veldig enkelt. Men jeg søker ikke konflikt. Men så blir man da selvsagt fortolket I verste mening hele tiden. Mm. Og det blir man sikkert også, hva vi sier I dag, både du og jeg, jeg tror. Ja, den fara akkurat det. Kanskje vi får se et spørsmål fra Semal Knudsen Yssel. Håper jeg uttalte det korrekt. Synes du det lite fokus på det egentlige opprinnelsen av de abrahamittiske religioner I lærebøkene? Jeg føler det for lite kunnskap hos elever når det gjelder spesielt koblingen mellom sumerernes tro og tradisjoner, og hvordan deres fortellinger fant plass hos alle tre abrahamistiske religioner. Det begynner å bli sent for meg også. Men skjønte du spørsmålet? Ja. Nei, og det tror jeg han rett I. Altså, fordi at både den sumerske tradisjonen og den egyptiske egentlig, og jeg vil kanskje si spesielt den egyptiske, har hatt stor betydning for utviklingen av monoteismen, og for forestillingen om himmel og helvete og liv etter døden og alt det der. Så det tror jeg nok helt rett til at de abrahamistiske religionenes forhistorie har blitt neglisjert
av grunder som vi alle lett kan forstå. Ja, ikke sant. Og så et spørsmål fra Håkon. Hvis du skulle lagt til et kapittel til i boken, hva hadde du lagt til og hvorfor? Nei, det vet jeg ikke, fordi at det kunne vært nesten ikke hva som helst, men altså, som sagt, jeg har prøvd å skrive en så kort bok som overhovedet mulig, og jeg synes at det er det som er det vanskeligst. Så jeg, og det er det som er mest interessant, for det er jo Dadum og, som vi har snakket om før dere, skjære til, velge, skjære til. Kill your darlings, er ikke det jeg sier? Kill your darlings. Så jeg vil egentlig ikke legge til noe. Jeg vil kanskje skrive en annen bok, men det er en annen ting. Et spørsmål fra Malvin Eikås. Første verdenskrig er også kallet den store katastrofen. Du går ikke inn på kriger som avgjørende milepæler. Så et spørsmål er, hvorfor ikke et annet... Ja, vi tar det først da. Jeg vet ikke om jeg er helt enig i det at jeg sier at kriger ikke er avgjørende milepæler. Altså, jeg behandler det vel litt i det perspektivet som jeg er opptatt av. Altså, når det gjaldt krigene mellom Frankrike og England på 1700-tallet, så hadde det pent lite å si for den industrielle revolusjonen. Merkelig nok. England var i krig hele tiden, men stod allikevel i spissen for den industrielle revolusjonen. Så det et argument for at krig fører ikke alltid å føre til at samfunn går hedenhånd, har sagt, eller ikke utvikler seg. Men så tar jeg opp første og andre verdenskrig som kriger som utfordret imperier, og som bygde nye imperier. Andre verdenskrig var jo avgjørende for at Tyskland, det tyske og det japanske imperiet, ble bekjempet, og det var også avgjørende for at det engelske og det franske imperiet, selv om de vant krigen, ble demontert fordi at de var så økonomisk svekket etter seieren. Og at USA vokste fram som en imperiemakt gjennom både sin aktivitet i Første verdenskrig, ved å finansiere britene og deres allierte, og i andre verdenskrig både som finansiere og deltaker. Så jeg tror jeg er inne på det, men ikke som en sånn motor som er en historisk drivkraft, a la det Hegel og en del andre har snakket om. Vi går nå mot tid, så et siste spørsmål fra meg er jo at det har jo vært enorm interesse for møtet. Det har vært enormt stort salg, boken og foredragen du hadde på Nasjonalbiblioteket for en stund tilbake var jo også helt fulle. De anbefaler jo også de som har lyst på enda mer detaljer om det her å gå inn og sjekke. De ligger også ute. Så er jo spørsmålet, hva skal man med all denne historiekunnskapen? Altså, er det viktig for beslutningstagere og politikere å lese historie? Tar de bedre beslutninger da? Altså, jeg vil tro for eksempel at når det gjaldt Norges bombing av Libya, eller Norges politikk over Sudan, eller Norges politikk i Sikkerhetsrådet, eller hva, så vil jeg tro at mer kunnskap om det osmanske imperiets forhold til Libya og den italienske fascismens rolle i Libya, hadde vært nyttig for ikke å tro at ved å bombe Gaddafi fra makten, så ville man kunne skape et demokrati og realisere menneskerettigheter i Libya. Altså det var en, i utgangspunktet, totalt naiv og urealisk idé, som hadde vært helt umulig å fremme, hadde man hatt bare et snev av historisk kunnskap. Jeg kunne vel sagt det samme om Bush-administrasjonen i Irak? Absolutt. Absolutt. Men så er det da det at historisk kunnskap er ikke garanti for noe som helst, og historisk kunnskap kan jo føre til helt vidt forskjellige politiske beslutninger. Så ingenting er noen garanti for noe. Jeg mener, du snakket om Bush, han hadde jo en master i historie. Og det hadde jo også Biden, forresten. Og Helmut Kohl, og Gordon Brown hadde PhD i historie, sånn at det finnes jo. Og i norsk sammenheng, jeg mener, Halvdan Koht var professor i historie, og Halvard Lange, den som har vært utenriksminister lengst, var jo også historiker og skrev hovedoppgave i historie. Sånn at historie er jo i seg selv hverken retningsgivende for hva man måtte mene, eller en garanti. Men på en annen side så mener jeg at uten historisk kunnskap, så er det i hvert fall nødt til å misforstå samtiden på mange områder. Så det er bedre enn ikke noe. Det er noen fine, nesten siste ord. Før vi avslutter denne maratonsendingen, så vil jeg bare si at i morgen så har vi et frokostmøte i Civita. Det er ikke mange timer, det begynner 08.00, og det har det
Ja, det kunne jo nesten vært relevant å tatt med det her også, for det har, har fått titlen «Har ekspertene for mye makt?». Så hvis du står opp tidlig, så kan du få med deg det. La meg også nevne at dette møtet aldri hadde kunnet blitt gjennomført uten god hjelp. Kollega Katrine Ulriksen, arrangementsansvarlig Therese Thomassen, videoprodusent Kjartan Sondersen og Lyd Erik Dudek. Og selvsagt tusen takk til professor Terje Tvedt for 3 timer med verdenshistorie vi kunne holdt på i 3 uker, det er jeg sikker på. Tusen takk til alle som fulgte oss. Ha en fortsatt god kveld, og adjø fra oss i Akersgata 20.